Bjørn Larsson, Long John Silver. Den eventyrlige og sannferdige beretning om mitt frie liv og levnet som lykkejeger og menneskenes fiende. Vi skriver 1794. Jeg har levd lenge. Det kan ingen ta fra meg. Alle jeg har kjent er døde. Noen av dem har jeg selv ekspedert over i det hinsidige, om det finnes. Men hvorfor skulle det egentlig det? Jeg håper i alle fall, så sterkt jeg kan, at det ikke finnes. For i helvete ville vi møtes igjen. Pur en blinde. Israel Hans, Billy Bones, idioten Morgan, som torde gi meg det svarte merket, og alle de andre, til og med Flint. Gud bevare ham, om Gud finnes. Og alle ville de ønske meg velkommen, bukke og skrape, si at nå var alt som før. Men samtidig ville de lyse av frykt, som en glødende sol over blikkstille hav. Frykt for hva, spør jeg? I helvete kan de i hvert fall ikke frykte døden. Hvordan ville det ta seg ut? Nei, de var aldri redde for døden, for de ga stort sett blaffen i om de levde eller døde. Men til og med i helvete ville de være redde meg. Hvorfor, spør jeg. Alle, selv Flint, som ellers var den modigste mann jeg har sett og møtt, var redd meg. Tross alt takker jeg min lykkestjerne for at vi aldri berget skatten til Flint. For jeg vet hva som ville skjedd. De andre ville kvittet seg med hver eneste skilling på et par dager. Og siden ville de oppsøkt gamle Long John Silver, den eneste samvittighet de noen gang kunne skilte med, og tryglet og bedt om å få mer. Slik var det alltid. De lærte aldri. Men en ting har jeg i alle fall forstått. Det finnes folk som ikke vet at de lever. Det er som om de ikke visste at de overhovedet eksisterte. Det er kanskje det som er forskjellen. Jeg for min del tok vare på det skinnet som var igjen på kroppen min. Bedre dødsdømt enn selvhengt, sier jeg, hvis man er nødt til å velge. Renneløkker er det verste jeg vet. Var det derfor jeg ikke lignet på noen? Fordi jeg forstod å leve? Fordi jeg forstod bedre enn noen annen at vi bare har fått en eneste sjanse til å leve på denne siden av graven? Var det derfor jeg skremte livskiten av de verste og de beste? Fordi jeg ga blanke faen i livet etter dette? Kanskje. Men en ting er sikkert. Jeg gjorde det ikke lett for noen å være min likemann og forbundsfelle. Barbecue ble jeg kalt, helt fra den dagen jeg mistet foten. Og det hadde sine helt bestemte årsaker. Ja, er det noe jeg husker her i livet, så er det hvordan jeg mistet foten og fikk navnet mitt. Hvordan skulle jeg kunne glemme det? Hver gang jeg reiser meg, blir jeg minnet på det. Jeg kan fortsatt føle hvordan feltskjærens kniv skjærer seg inn i kjøttet, som om det var smør. Fire mann skulle holde meg fast, men jeg ba dem passe sine egne saker. Jeg skulle nok passe mine. De gjorde store øyne og så på feltskjæren, men ikke engang da torde de motsi meg. Feltskjæren byttet kniven ut med beinsagen. «Du er ikke et menneske», sa han til meg da han var ferdig og hadde saget av meg beinet, uten at det hadde kommet en lyd fra meg. «Ikke det», spurte jeg og samlet mine siste krefter til en latter, som må ha skremt ham mer enn noe annet. «Hva skulle jeg ellers være?» sa jeg. Neste morgen karret jeg meg opp på dekk. Jeg ville leve. Jeg hadde sett alt for mange råtne vekk i stanken fra kjølsvinet, fra spyklyser, blod og koldbrann. Jeg ser tydelig for meg hva som skjedde da jeg stakk hodet opp over dekk.
Alt arbeidet stanset opp, som om Flint hadde brølt en ordre med den hese og gjennomtrengende stemmen sin. Noen, det visste jeg, dummere var jeg ikke, hadde håpet at jeg kom til å dø. Dem stirret jeg spesielt på, til de vendte blikkene bort eller trakk seg unna. Charlie Hengekuk, som hadde fått navnet sitt fordi han hadde den uten tvil største penisen ombord, fikk det så travelt at han smalt i relingen og deiste over bord mens han fektet med armene som en vindmølle. Da drast jeg ut i en latter som selv i mine ører hørtes ut som om den kom fra det underjordiske eller den andre siden av graven. Jeg lo så tårene rant. En god latter forlenger livet, sies det. Kanskje det. Men da bør man faen steike med le mens det ennå går an. Når man ligger på brisken og får beinet saget av, er det for sent. Så oppdaget jeg at det var ingen andre enn meg som lo. 30 fryktinngytende pirater sto som statuer rundt om på fartøy og glodde så øynene holdt på å trille ut. «Le, jævla tullinger!» brølte jeg. Og alle 30 begynte å le. Det lød som om like mange kjefter prøvde å overdøve hverandre. Det hørte så dumt ut at jeg begynte å le igjen selv. Jeg har vel egentlig aldri hatt det så kostelig i hele mitt liv. Men til slutt fikk jeg kaklingen deres i halsen. «Stopp og legg bi for satan!» ropte jeg. Og kjeftene klappet igjen så det smalt i tennene. I samme øyeblikk kom Flint ned fra akterdekket. Han hadde stått og sett på uten å fortrekke en minne. Han kom forover mot meg med et flir som viste at han moret seg, men også følte respekt. «Godt å se deg igjen, Silver», sa han. Jeg svarte ikke. Flint var det aldri godt å se. Han snudde seg mot mannskapet og sa, «Vi trenger skikkelige mannfolk her ombord.» Og så bøyde han seg, grep tak om enden av beinstumpen min og knep til, så alle kunne se det. Det svartnet for øynene mine, men jeg svimte ikke av, og ga ikke fra meg en lyd. Flint rettet seg opp igjen og så på mennene sine. De sto med underlige grimaser i merkelige stillinger, forvridde og fastlåst av skrekk. «Der ser dere», sa Flint rolig. «Silver er et skikkelig mannfolk.» Det var det nærmeste Flint kunne komme vennlighet og menneskelig varme. Hele dagen satt jeg og steikte i solen. Smerten kom og gikk som et bankende hjerte. Men jeg levde. Ingenting annet betydde noe enn at jeg levde. Israel Hans hadde satt frem en flaske rom, som om rommen var livets kilde. Men jeg rørte den ikke hele dagen. Jeg har aldri trengt rom, og slett ikke den dagen. Senere på kvelden ba jeg John, dekksgutten, om å hente en lampe og sette seg ved siden av meg. Jeg har alltid vært svak for yngre gutter. Ikke fordi jeg vil ta på dem, tvert imot. Jeg er ikke svak for kropp eller hud, samme hvem de nå tilhører. Det er kanskje fordi jeg har så lite av begge deler selv. Når jeg har ligget med kvinner, og det er man jo nødt til hvis man ikke vil bli gal, så har jeg gjort det så kjapt som mulig, for å si det slik. Unge gutter er noe annet. De er rene som en nyskrapt skipsbunn, glatte som nypusset messing, uskyldigere enn en nonne. Det er som om ingenting biter på dem. Ikke engang det aller verste. Se bare på Jim Hawkins, på Hispaniola. Han skjøt Israel Hans, og bra var det. Han sto der når folk døde og når de skrek av smerte. Og likevel var det som om ingenting hadde hendt da vi forlot den forbannede øya.
Han trodde at han hadde hele livet foran seg likevel. John var likedan. Han trakk seg ikke unna da jeg la armen om skuldrene hans, som om han var en gammel venn i den milde karibiske natten. «Har herr Silver vondt?» spurte han til og med. «Takk som spør», tenkte jeg. Jeg visste ikke hva jeg skulle svare. Jeg kunne jo ikke forklare at jeg hadde vondt i den foten som ikke lenger var der, og som antagelig fløt omkring et eller annet sted i nærheten av gamle Walrus. Hvis ikke haien hadde spist den da. Jeg angret på at jeg hadde bedt feltskjæren ta vare på det avhuggende beinet mitt. Jeg skulle renset det for kjøtt og beholdt det som et minne. Det var det jeg skulle gjort. Nå så jeg i stedet for meg en eller annen svarting som fant det på stranden. Uten å vite det hadde det tilhørt ingen ringere enn meg. Long John Silver. Nei, svarte jeg bare. Silver har aldri vondt. Hvordan skulle det ta seg ut? Hvem ville respektere meg om jeg klynket bare fordi jeg har et bein mindre? Hvem? Spør jeg. John så på meg med øynene breddfulle av beundring. Jammen trodde han meg ikke. Nå må du fortelle om kampen, sa jeg til ham. Men herr Silver var jo med selv. Ja, det var jeg. Men jeg ville høre deg fortelle. Jeg hadde liksom ikke tid til å følge med i alt det som skjedde. Jeg hadde hendene fulle, så å si. Det virket som om John godtok dette. Han skjønte jo ikke hva jeg var ute etter. Vi tok gisler, sa han. 10 stykker. En kvinne også. Og er hun nå? Jeg tror Flint har henne. Det stemte sikkert. Flint var gal etter kvinner og kunne aldri holde fingrene av fatet. Jeg har møtt mange kapteiner og seilt med en del av dem, men ja, den ene verre enn den andre. Men ingen, unntatt Flint, kunne tillate seg å legge beslag på et gissel. Mange var blitt avsatt fordi de forsøkte å beholde en dame til eget bruk. Jeg hadde selv vært med på å skrive ned i lovene at ingen fikk lov til å legge hånd på en kvinne, med mindre alle fikk lov. Men Flint gjorde det. Jeg husker ikke engang hva det sto i lovene ombord på Walrus. Ingenting, antagelig. Flint hadde sine egne regler, og det var det. «Jasse, har han det?» sa jeg til John. «Hva tror du kapten Flint gjør med hendene?» Den stakkars guttungen rødmet. Man kunne nesten bli rørt. «Og kampene da?» la jeg til for å få ham på andre tanker. «Du skulle fortelle hva som skjedde.» «Hvor vil herr Silver jeg skal begynne?» «Med begynnelsen. En fortelling begynner alltid med begynnelsen.» Jeg ville at han skulle lære. Alle unge må kunne fortelle en historie hvis de skal klare seg her i livet. Ellers blir man tatt ved nesen igjen og igjen. «Utkikken fikk øye på et skip ved daggry», begynte John. «Det var fint vær, så han kunne se langt. Vi satte fulle seil, men det var nesten 8 glass før vi kom frem. Annen styrmann heiste det røde flagget.» «Og hva betyr så det?» spurte jeg. «At det ikke skal vises nåde», svarte John fort. «Og hva betyr det da?» John så forvirret ut. «Det vet jeg visst ikke helt», sa han til slutt forlegent. «Da skal jeg fortelle deg det. Det betyr at man har bestemt seg for å kjempe på liv og død, og den som vinner skal bestemme om de andre skal leve eller dø. Skjønner du?» «Ja, herr Silver.» «Fortsett nå med fortellingen.» Israel Hans sa at Flint var en dyktig kaptein. Han sa at Flint hadde sørget for at fienden hadde solen i øynene og lå i le bak oss. Hans
sa at de ikke hadde en sjanse, at de burde gi opp i stedet for å utfordre slike som oss. Vi seilte først akten om dem og skjøt en bredside. Så bautet vi opp mot vinden og skjøt en gang til, alle kanonene på en gang. De fikk mange hull i seilene, og den ene av mastene deres ramlet ned. Ramlet ned? Det var å si det litt svagt. En kule traff stormasten midt i plinken, så den ble splintret til pinneøy, og deiste over bordet med et øredøvende brak. Storskjellet smalt som et piskeslag med katten da det revnet. Flere av skarpskytterne deres skrek sine siste skrik mens de ble dratt ned i havet. Ja, brakk da, la John til, som om det var noe bedre. Og så, sa jeg. Så stilte hele besetningen på Walrus seg opp ved relingen. Alle hadde med seg muskettene, sablene og ankredreggene. Alle skrek. Hvorfor skrek de? For å skremme, sa John selvsikkert. Han mente å vite det. Riktig, svarte jeg. Eller så skrek de som stukne griser fordi de var så redde at de holdt på å drite i buksen. John så forskrekket på meg. Er ikke alle på Walrus modige? Spurte han. Jeg svarte ikke. Han måtte lære seg å tenke selv. Og så, spurte jeg igjen, hva hendte så? John nølte. Så vet jeg egentlig ikke hva som skjedde. Det andre skipet ventet plutselig før vi rakk å entre. Noen sa at det var den avskutte masten i sjøen som dreide stavnen deres, og så skjøt de en bredside de også. Flere av våre døde. Og de, herr Silver, ble skutt i beinet. Og så braket vi inn i dem, og alle våre menn hoppet ombord for å slåss. Det tok ikke lang tid før de strøk flagg. Vent litt, avbrøt jeg. Dette er viktig, så nå må du høre skikkelig etter. Du sa at alle på Walrus sto ved relingen. Er du sikker på at det var alle? Ikke understyrmannen, herr Bones. Han sto med rattet og styrte hele tiden. Det stemmer, det gjorde han. Men utenom Bones på broen, var det ingen andre som sto på dekk. Et eller annet sted midt på dekk, bak oss andre? Tenk etter. Nei, begynte John, men så stoppet han opp. Jo, det var faktisk en som ikke sto ved relingen. Hvem var det da? Spurte jeg og forsøkte å la være å vise hva jeg følte. Duval, franskmannen, sa John. Er du sikker? Spurte jeg, selv om jeg allerede visste at John hadde rett. Gutten må ha hørt noe i stemmen min og nølte, men så sa han, «Ja, jeg er sikker.» Jeg trakk pusten dypt og la armene rundt John og omfavnet ham. «Oss mannfolk imellom», sa jeg, og strålte av stolthet. «Det var en flott beretning.» Fortsatte jeg da jeg hadde sluppet ham. Nå skal du få et godt råd fra gamle Silver, som har vært med på litt av hvert. Lær deg å fortelle historier. Lær deg å dikte opp og ljuge. Da vil du alltid klare deg. Å bli stum og i beit for svar, det er det verste som kan skje et menneske. Ja, om det da er et menneske du vil være. Hvis ikke, spiller en liten rolle. John nikket. Nå vil jeg være alene en stund, fortsatte jeg. Sitte her mutters alene og kikke på månen og stjernene. Du kan gå til køys. Du har gjort et skikkelig dagsverk, så sant jeg heter Silver. Jo takk, sa John, uten å vite hva han egentlig takket for. Jeg så ham gå, og jeg lente meg tilbake.
Han hadde reddet livet mitt, det mener nå jeg. Jeg vet ikke om jeg i lengden hadde holdt ut med ikke å vite hvem det var som hadde prøvd å drepe meg bakfra. Alle trodde det var fiendens bredside som hadde revet i stykker beinet mitt. Det var bare jeg som visste at kulen hadde truffet meg etter bredsiden deres. Bare sekunder kanskje, men etter. Duval, den feige rotta. Han som en gang i tiden hadde villet være min venn, skjøt meg bakfra. Det var flaks for Long John Silver at gamle Walrus krenget akkurat da vi ble truffet av bredsiden. Hvis ikke hadde jeg vært død og en saga blott, som så mange andre i gjengen vår, til ingen nytte. Jeg lukket øynene og ventet på morgendagen. Neste morgen hinket jeg meg opp til Flints kahytt og gikk inn uten å banke på. Han lå i sengen sammen med damen. «Nei, men ser man det, Silver», sa han. «Ut og promenerer», spurte han med sin sedvanlige galgenhumor. «Så godt det lar seg gjøre, Flint», var alt jeg sa. Flint smilte og sendte kvinnen i siden av seg et meget sigende blikk. «Silver», sa Flint, «er den eneste ombord som det er noe ved. Skjønt han kan ikke navigere, og bra er det, for i så fall hadde han vært kaptein og jeg kvartermester. Ikke sant, Silver?» «Kanskje det, men nå kommer jeg ikke for å snakke om min fortreffelighet.» Flint så at jeg mente alvor og satte seg opp i sengen. Det hårete brystet hans lignet mest av alt en reveskinnspels. Jeg forklarte rolig hva som hadde hendt, og passet nøye på ikke å vise sinne. Flint hørte taust på, mens kvinnen ikke klarte å ta øynene fra den røde beinstumpen min. Såret hadde allerede blødd igjennom den nye bandasjen som jeg hadde fått av doktoren samme morgen. «Jeg tenkte jeg kunne straffe ham selv», avsluttet jeg. «Med deres tillatelse, selvfølgelig.» «Ja, visst», sa Flint, uten å tenke, noe som på ingen måte var uvanlig for ham. «Ja, visst», gjentok han. «Men hvordan, det skulle jeg gjerne visst.» Jeg så et forventningsfullt smil leke om leppene hans. «Med det beinet», la Flint undrende til. «Ikke bekymre dem for det. Den tullingen det dreier seg om her kunne jeg ta hånd om uten bein og med en arm, hvis det skulle være nødvendig.» «Det tror jeg så gjerne», sa Flint og mente det. For ham var det ikke noe unaturlig at et menneske kunne leve og slåss uten armer og bein. «Vi går i land i ettermiddag som planlagt», spurte jeg nærmest som en påstand. «Ja», sa Flint, «som bestemt på skipsmøte. Vi går i land med all maten og rommen som vi tok fra Rose, og etterpå eter vi og drikker til vi stuper. Akkurat som vanlig. Ingen endring på det.» «Godt, så står jeg for underholdningen.» Flint ga den magre og nakne kvinnen en dult med albuen. «Du blir ikke skuffet», sa han til henne. «Det lover jeg. Jeg kjenner min Silver.» Hun stirret fortsatt på beinet mitt. Men jeg undret meg over at hun ikke var skremt fra sans og samling etter å ha tilbrakt natten sammen med Flint. Kanskje han tross alt hadde den gode egenskapen? Det var i så fall den eneste, bortsett fra at han kunne navigere og lede en entregjeng som ingen andre. Hvordan han hadde kunnet lære seg navigasjon, begriper jeg fremdeles ikke. Ja, Flint var slu, det var han. Men tenke, dersom det ikke gjaldt liv eller død, det kunne han ikke. Vi gikk i land, sent på ettermiddagen, i tre storbåter og jollen. Alle var med.
Hele dagen hadde jeg ligget i ro på dekk for å samle krefter. Samtidig ble det gjort rent der. Blodet fra dagen i forveien ble skylt vekk. Likene var allerede kastet over bord. En gjeng holdt på med å laste bytte over fra Rose til Walrus. Det ble skreket og ropt for hver gullmynt og hver juvel som kom ombord. Jeg lå med halvlukket øyne og fulgte den minste bevegelse. Flere ganger gikk Duval forbi uten å se på meg, uten å verdige meg et blikk. «Duval!» ropte jeg til ham en gang han skulle passere. Han stanset og så på meg med øynene fulle av hat. Men samtidig var han redd, slik det er med slike som ikke har mot til å stå på egne bein. «Fint bytte, Duval!» sa jeg, og gav ham et smil så flott og skinnende at det kunne smeltet smør. Han svarte ikke, men gikk bare videre. Rose var et bra prisefartøy, et av de beste, det var hun, men akkurat da var gull og piastere det siste jeg tenkte på. Ja, ikke engang edelsteinene hennes, som var min svakhet, kunne få meg ut av kurs. Jeg sørget for å komme i samme båt som Duval. Jeg tror det var Pew som hjalp meg, selv om han hadde mistet synet da en lunte eksploderte i ansiktet hans mens vi boret Rose. Men akkurat det lot ikke til å bekymre ham det minste. Han var minst like jævlig som han alltid hadde vært. Han sto på dekk og fyrte meg ned som en sekk poteter. Kjeppen som tømmermann hadde skåret til samme formiddag, slynget han etter meg på måfå, som om det var et spyd. For Pews del kunne den godt ha gjennomboret noen av mennenes skaller. Slik var Pews oppfatning av hva som var underholdning. Blind eller ikke blind. Noen måtte dø før han syntes livet var verdt å leve. Men jeg strakte meg så langt jeg kunne og fanget kjeppen i svevet. Om jeg kunne stikke en kjepp i hjulet for Pew, for å si det slik, så gjorde jeg det gjerne. Likevel hatet han meg ikke. Den slags overgikk antagelig hans ringe forstand. Jeg tok kjeppen i høyre hånd og ga Duval, som satt rett foran meg, et lett slag på skulderen. «Det der var nær øye, Duval», sa jeg. «Jeg kunne ha truffet. Men det er en fin dag, ikke sant, Duval? Kunne ikke vært bedre.» Han gryntet noe uhørlig til svar uten å snu seg. Han torde antagelig ikke se meg i øynene. Han var nok redd for at jeg skulle gjette hva som egentlig hadde skjedd da jeg fikk beinene revet i filler. «En bra prise med massevis av rom», fortsatte jeg med en lystig stemme. «Mer skal det ikke til for å redde dagen for en lykkejeger. Ja, hva skulle det i så fall være? Kvinner? Ja, kanskje. Men gull og rom er lettere å dele. Kamerater imellom, altså.» Karne mumlet fornøyde. Alle var glade og forventningsfulle. Livet var en lek nå. I land fantes det aldri noe som het disiplin. Alle var seg selv nok, helt og holdent, og det kunne ikke engang Flint gjøre noe med. Det var nå de skulle vise at de hadde rett til å leve de som alle andre, og det var samme trøstesløse visen hver eneste gang. Rom og skrål, brøl og rom, rom og skrik, fyll og rom, rom og spill, slagsmål og rom, i en eneste ulyksalig rør. Jeg kikket bort på Flints båt som lå en kabellengde foran oss. Selv sto han akterut med den store blodrøde hatten sin og skrek ut ordrer. Ombord på en båt med besetning hadde Flint bare ett stemmeleie. Det spilte ingen rolle om det var en jolle eller en fregatt. Flints kjeft var som en tåkelur. Gisselet hadde han tross alt latt bli igjen ombord. Det tydet på at han aktet å beholde henne for seg selv et par dager til. Jeg så meg om etter feltskjæren, jo da.
han også var der. To tofter fremfor flint stakk den skallete isen hans opp som en nyribbet kalkun. Jeg har aldri forstått meg på feltskjær. Og Walrus egen, kanskje minst av alle. Han var det som fikk dem til å prøve å holde slike som oss i livet, når vi selv strengt tatt ikke brydde oss, og på toppen av det hele avskydde dem som pesten. Jeg har aldri møtt en sjømann som har hatt noe til overs for doktoren. Et liv i blod. Til hvilken nytte? Religiøse var de i hvert fall ikke. Og ingen barmhjertige samaritaner heller. Så hvorfor? Jeg forstod det ikke, og forstår det fremdeles ikke. Utdannede menn var de ofte også. Bortsett fra meg selv var Walrus Feltskjær stort sett den eneste ombord som hadde lest en skikkelig bok. Og da mener jeg ikke Bibelen. Ikke fordi det hadde hjulpet Feltskjæren stort, en dyster satan var han. Men i dag skulle han i det minste få gjøre nytte for sin del av bytte. Og tross alt hadde han reddet livet mitt. Det kunne til og med falle meg inn og dele ut en takk for avvekslingens skyld. Vi seilte en halv sjømil langs øya til vi kom til den nordøstlige odden, der vi dro båtene opp på sørsiden. Det var ikke første gangen vi var der. Resten av de gamle bålene våre lå fortsatt på stranden. Tomme romflasker også. Sanden var hvit og glinsende, akkurat som diamanter som pappskallene på Cassandra hadde knust i tusen biter, fordi de ville dele steinene likt. Palmekronenes store svarte stjerneskygger blafret når vinden rusket i bladene. Nå og da falt en kokosnøtt ned som en kanonkule. Forrige gang hadde en av mannskapet fått en nøtt i hodet og dødd på flekken. Til alles forlystelse. At man kunne dø av noe sånt, var det ingen som hadde trodd. Men så var det ingen som satte seg nær palmestammene lenger. Så morsomt var det tross alt ikke. Odden var ikke tilfeldig valgt. Flint var en forsiktig kaptein når hans skip stod på spill, i hvert fall til han fullstendig mistet vettet det siste året. Han hadde oppdaget fordelene med stedet for lenge siden. Odden stakk et par hundre alen ut fra land, som en lang, smal finger med buet rygg. Fra toppen av ryggen hadde man fri utsikt både nordover og sørover og kunne se hvert eneste fartøy som var på vei mot øya. Dessuten lå passasjen gjennom revet så langt ut at vi alltid kunne rekke å komme oss ombord på Walrus og gjøre skipet klart til kamp, hvis vi da ikke var drita fulle. Vi var knapt kommet i land før noen slo hull på en tønne rom. Andre hadde det ikke fullt så travelt. De kastet seg ned på stranden med armen under hodet og bare lå der som døde. Jeg hinket rundt på mitt ene bein så godt jeg kunne og snakket med alle, som den gode kamerat jeg kunne være hvis det var nødvendig. Jeg spredde så mye godt humør som måtte til for at ingen skulle glemme at Long John Silver hadde et godt hjerte, og at det han gjorde, det gjorde han fordi han hadde sine grunner. Noen begynte å skryte høylytt av bragdene sine, akkurat som om alt ble flottere fordi man skrek høyt om det. Morgan, som ikke kunne telle til stort mer enn seks, hadde tatt frem terningene sine og lokket alle og enhver til å spille om sine andeler av bytte. Men slik var Morgan. Han risikerte gjerne livet for å få lov til å spille terninger. En gang foreslo jeg for ham at vi skulle spille terning om våre liv, i stedet for om penger. Det ville gå raskere, mente jeg. Men Morgan forsto ikke spøken. Pew vanket som vanlig rundt og laget bråk, men han var mer forvirret nå enn ellers. Svarte hund kurtiserte de nye og unge. Den første og beste som stupte i fylla, pleide han å slepe med seg inn i buskene. Hva slags nydelse han fikk ut av det, må gudene vite. Flint satt som vanlig,
som seg hør og bør, med tanke på sitt rykte, med en egen kaggerom. Den kom han til å drikke opp før kvelden var over. Ingen kunne drikke rom som Flint. Når alle andre hadde deist over henne, satt Flint fortsatt oppreist med blanke øyne og stirret inn i ilden. Jo mer han drakk, desto mest tilferdig ble han. Til slutt sa han som regel ikke et pip, men satt bare og glodde. Og tro det eller ei, men jeg har sett at han slike kvelder kunne felle helt andre tårer enn krokodillenes. Over hva? Spurte jeg en gang. Over alle gode sjømenn som var dødd, svarte han gråtkvalt. For ingenting. Men de og jeg lever jo, og er i full vigør, innvendte jeg for å muntre ham opp. Hva slags glede har jeg av det, svarte han ut i luften. Det var den eneste gangen, tror jeg, at jeg ikke forsto meg på Flint. Faen vet om han forsto det selv. Denne kvelden så jeg at han inntil videre var forsiktig med rommen. Jeg visste hva han ventet på, men jeg forhastet meg ikke. Først skulle maten frem. Den kom like etter skomringen. Job, Johnny og Dirk kom slepende med to geiter som de hadde skutt i senk før solen gikk ned. Det ble et farlig liv med hurrarop og alt det som hørte til ved slike anledninger. Meg passet det bra, for den slags krydder satte bare en ekstra spiss på det jeg gikk og tenkte på. Det kan dere skrive opp. Duval, skrek Dirk, din gamle geiteskytter, du kan være grillmester. Det var akkurat det jeg hadde håpet på og regnet med. Fordi han var franskmann, ble han fortsatt ansett for å være litt av en bukaner fra den gamle tiden. Derfor var det han som skulle grille geit på spidd. Det franskmennene kalte barb og kyll, i stedet for barbacoa, som det het på indianernes språk. Men at franskmennene hadde hørt feil, var i grunn ikke så merkelig. For man skar geitehalen av og tredde en spiss stang inn i ræva rett gjennom den. Noen ganger så det pinnet ut som om geita med den vesle halestumpen som var igjen hadde fått skjegg i ræva. Barb og kyll, på fransk. Ja, slik hang det sammen, selv om det er glemt nå. At navnet mitt, Barbecue, betyr skjegg i ræva, er ikke mange som vet, vil jeg tro. Duval tok på seg sitt flotteste, skeive hånflir. Det var forresten det eneste flir han hadde. Etterpå trakk han frem kniven sin og skar halene av slik man skulle. Dirk gav ham de spissede staurene, og Duval gjennomboret dyrene med det eneste støt fra akter til bau. Ja, slik skulle det gjøres, og mennene skrek av opphisselse, som de feinsmekkere de var. Imens hadde Johnny bygd opp treføtter på begge sider av bålet, og det var ikke lenge før luften fyltes av lukten av stekt geitekjøtt. Jeg så at noen av mennene siklet som lausbikkjer. Det var for så vidt ikke så rart, for dette var det første ferske kjøttet de hadde sett røyken fra på flere uker. Jeg ventet til alle hadde fått, og fettet dryppet og rant fra munnen på dem. Jeg hadde stilt meg opp skrått bak Duval, med musketten klar. Kamerater, ropte jeg, tør jeg be om litt oppmerksomhet for en vennlig sjel som vil si noen ord? Jeg tror alle så opp, men ingen sluttet å smatte og slurpe. Dere spiser godt kjøtt, fortsatte jeg. Dere er friske og sunne. Rom finnes det også til en hel eskadre. Dere har en dyktig kaptein, som kan gjøre dere til rike menn, hvis dere ønsker det. Jeg foreslår et leve, et lenge leve for Flint. Alle stemte ivrig i på hurraropene. De
De visste at det ikke var en suskill verdt uten flint. Alt sammen er dere vel unnt, begynte jeg. Dere tok en fin pris i går. Alle gjorde det de skulle. Jeg var stille et øyeblikk, og så sa jeg. Dere kan være stolte. Alle sammen. Og her ble jeg på ny stille, men bare en kort stund. Alle, utenom en. Jeg så gjennom øyekroken at Flint hadde lagt hånden på huggerten. Han forestilte seg vel at det kunne bli bråk, dersom den jeg var ute etter var en mannskapet hadde tillit til. Men en klappeslange som Duval hadde aldri noensinne hatt tillit hos et eneste menneske. Men at det var flere som følte at de ikke hadde rent mel i posen, det var tydelig. Slik som de vred seg og vendte blikkene bort. Jeg mistet et bein under kampen i går. Det er sånn som skjer når man slåss for en god sak. Jeg var vel til og med heldig, siden jeg lever og fortsatt kan stå, med i det minste ett bein på jorden. Tenk om begge hadde vært vingeklippet. Hvordan i all verden skulle det sett ut? Det var åpenbart at alle tenkte på nettopp det, for flere lo voldsomt. Og jeg måtte innrømme at en beinløs Long John Silver, som sto og holdt tale ved bålet, stukket rett ned i sanden, hadde vært et ganske underholdende syn for andre enn meg selv, vel å merke. For det var nettopp det mennene så for seg. Fantasien deres rakk ikke lenger. «Jeg foreslår et lenge leve for feltskjæren», skrek jeg i alt bråket, og alle ropte igjen hurra av hjertens lyst. Men feltskjæren ble ikke særlig glad. Det ble han aldri, og han tørket svetten bort fra flintskallen sin med hånden. Trodde han kanskje at jeg hadde krenket ham, og anklaget ham for at han ikke hadde kunnet redde beinet mitt? Ja, det skadet ikke. Og derfor skal feltskjæren få et nytt hedersoppdrag. Han skal få saga av et bein til, med samme svung og bravur som da han fjernet mitt. Redselen lyste med ett fra øynene hans. Nå trodde han helt sikkert at jeg ville tvinge ham til å saga av sitt eget bein, og at jeg var misfornøyd med hans legekunster. Men i samme øyeblikk dro jeg frem den dobbeltløpte musketten min og presset den mot Duvals skalle. «Her sitter vår ærede grillmester og later som ingenting», sa jeg, med en stemme som til og med fikk smattingen til å stanse. «Vi lykkejegere er frie kompanjonger. Vi deler bytte og farene etter alle kunstens regler. Vi har nedskrevet i lovene våre hva det å miste et bein eller en arm eller en tommel i kamp er verd. Vi velger våre kapteiner. Vi kommer overens. Hvis noen har sine egne meninger om en sak, kan de forlange rådsmøte, slik skikken er. Hvis noen bærer personlig nag, gjøres det opp på land. Vi har våre feil og mangler, men ombord er ombord, i vått og tørt. Er det ikke slik det er, kamerater? Her og der hørtes samtykkende mumling. De var ville og rå og slyngler, det var de, men de hadde sine regler for at ingen skulle ta seg friheter eller være bedre enn andre. Ikke desto mindre, fortsatte jeg med samme røst. Forsøkte denne feige rotta her ved siden av meg ved navn Duval å skyte meg bakfra da vi skulle til å entre Rose. Hva sier dere til det, kamerater? Igjen ble det mumlet, men heller ikke noe mer. Jeg visste at ingen kom til å få raserianfall eller medfølelse for min skyld. Men på den andre side ville heller ingen likt å bli skutt bakfra. Bevis! Det var Flints tåkelurstemme som skar gjennom luften. Hva er bevisene? Det var typisk Flint.
Når noe stod på spill, hadde han hodet på rett plass. Hvis jeg ikke hadde hatt bevis, ville det blitt snakket og tvilt. Rose skjøt en bredside med hagl og skrap, sa jeg. Men jeg har aldri sett hagl og skrap snu i luften og fly tilbake samme vei som de kom fra. Ikke sant, Feltskjær? Fortell dem at kulen gikk inn i beinet bakfra. Feltskjæren sa noe som vidt kunne høres. Han var fortsatt skrekslagen. Du kan bedre enn det der. Gikk kulen inn bakfra? Ja eller nei? Ja, fikk feltskjæren visket fram. Ja, det gjorde den uten tvil. Hva sier dere nå? Er det bevis godt nok? Flere ropte ja og skrek at for deres skyld kunne Duval bare dø. Det kom ikke til å ødelegge appetitten deres, etter hva de sa. Hvordan vet vi at Silver ikke sto med ryggen til Rose? Hvem sa det der? Skrek jeg rasende. Er det noen her som noensinne har sett Long John Silver snu ryggen til fienden? Det ble stille. Alle mente å vite at noe sånt var umulig. Jeg snudde meg mot Duval. «Hva har du å si?» spurte jeg håndelig. Hatet lyste i øynene hans. Aldri i min villeste fantasi hadde jeg trodd at noen kunne hate med en slik lidenskap. Ikke engang når det var jeg som var gjenstand for hatet. «At jeg forbannet synd at jeg bare fikk tatt beinet», sa Duval, uten å skjønne hvor idiotisk han opptrådte. Han skulle bare ha spurt hvordan jeg kunne vite at det var ham, og ikke en annen som hadde skutt. Men Duval kunne jo ikke vite at jeg aldri ville ha kalt John frem som vittne. For det ville blitt Johns død, før eller siden. Det er sikkert. «Synd for deg, ja», sa jeg til Duval og lo. «Men ikke for oss andre. Kom her, Feltskjær.» Han kom motvillig bort til meg. «Nå, min kjære Feltskjær», sa jeg til ham, «skal du få vise hele Walrus besetning og kapten Flint hvordan man sager av et bein, etter alle kunstens regler.» «Nei, ikke det», skrek Duval, blek som et lik. «Jo, nettopp det. Et bein for et bein er rett og rimelig. Dirk og George, kom her og hold dette avskommet fast til han besvimer, for noe mot har han ikke.» Dirk og George kom løpende. Jeg tok beinsagen frem fra jakken der jeg hadde hatt den gjemt helt siden jeg hadde vært ombord og tatt den mens feltskjæren sov. «Vær så god, herr doktor. Vis hva du kan. En gang kan det ha vært et lykketreff, men la oss ikke håpe det for Duvals skyld.» «Kjære herr Silver, det kan jeg ikke gjøre. Mannen er jo ikke skadet. Jeg er doktor, ikke slakter.» Svetten rant av ham. «Kjære herr doktor», svarte jeg, «var jeg ikke frisk da Duval skjøt meg bakfra, kanskje? Ifølge alle regler har jeg rett til å drepe ham som den hund han er. Men jeg går ikke ut og slår folk ihjel i utide. Det er ingen tjent med, ikke jeg heller. Hva nytte har man om et lik? Dessuten, min kjære doktor, har de ikke noe valg?» Duval skrek da doktoren vred om skruestikken. Men jeg tror nok at han duppet av allerede før doktoren begynte. «Det var som faen», hørte jeg svarte hunden si bak meg. «Han ødelegger jo alt det morsomme.» Jeg la også merke til hvordan feltskjæren syntes å avsky sitt eget håndverk. Han hadde altså tross alt et ømt punkt i sin grumsete samvittighet. Det var en oppdagelse som en vakker dag kunne komme til nytte. Da Duvals bein var av, løftet jeg det opp og gikk bort til bålet. Det var helt stille, bortsett fra feltskjærens hulking. Jeg tok et av grillspydene ned og gjennomboret Duvals bein ovenfra med et eneste støt, slik det skulle gjøres.
Men denne gangen var det ingen som jublet, til tross for de feinsmekkere de var. Etterpå hengte jeg beinstumpen over ilden. «Det her kaller jeg barbecue!» skrek jeg. Ingen sa noe på en stund. Men etterpå hørte jeg Pius sprukne stemme hvem ellers. Da det hadde gått opp for ham, hva jeg hadde gjort. Luktesansen hans hadde i hvert fall ikke tatt skade av ulykken. «Hurra for silver!» buldret han opprømt. «Hurra for barbecue!» Det kom noen matte hurrar opp fra forskjellige kanter. Men det var ingen hjertelighet i dem. Mest redsel. Vanvittig redsel. Og var det ikke det som var hensikten? Hva brydde jeg meg om Duval? Jeg kunne like gjerne ha skutt ham på flekken. Innerst inne hadde jeg kanskje foretrukket å sette en kule i ham der og da. Det var tross alt mer barmhjertig for Duval. Men nå var jeg i alle fall sikker på at ingen kom til å sette seg opp mot meg på en god stund. Ikke engang bak min rygg. Meg kom han til å la være i fred. Så enkelt var det. Jeg kastet et blikk på Flint. Han satt rolig og stirret stivt på det forkullede beinet. Etterpå sendte han meg et langt blikk og nikket taust. Med tilbørlig respekt. Siden den dagen har barbecue vært mitt navn. Og tenk at Trelawney, Livesey, Smollett og gjengene deres trodde det var på grunn av mine kokekunster. Jeg satte meg tungt ned på stranden, og da jeg til slutt sovnet, var det i stanken av brent menneskekjøtt og ristet skosåle. En eneste. Solen går opp over horisonten og får sjøen i Renter Bay til å gnistre og funkle som alle Madagaskars edelstener. Det er slikt som kalles skjønnhet. Men hvilken nytte har jeg av det? Jeg sutrer ikke for ingenting, men jeg må konstatere at det ikke finnes mye tilbake å bruke livet til. Hit kom jeg i 1737 med Dolores, papegøyen min, Jack og de andre frikjøpte slavene fra det ukulige folket Sakalava. Hit til Plantains gamle fristad flyktet jeg etter det forbannede rabalder omkring Flints skatt. Her, på den store øya, lykkejegernes tidligere paradis, kommer jeg til å forlise som den siste av min rase og mitt slag. Her skal jeg leve til tiden er inne for opphugging. Jeg begynte å skrive min loggbok. Det er omtrent alt. Jeg har fortalt mange historier og lurt mange opp i stry. Det var slik jeg kom meg frem her i verden. Jeg kunne alltid svare for meg. Det var ingen andre som tok seg av den saken. Nå finnes det ingen å lure opp i stry lenger. Ikke papegøyen min, Flint eller min kone, som jeg ikke engang vet hva het. Jeg kalte henne Dolores, for noe skulle hun jo hete. Dolores og Flint døde nesten samtidig. Dolores først, uten en lyd, uten det minste forvarsel, uten å etterlate seg det minste spor av liv, som kjølvann eller morgendugg. Plutselig var hun bare borte, akkurat som om hun aldri hadde vært til. Og jeg sto alene igjen som en annen idiot, og jeg fattet ikke lenger hva som var meningen med noe som helst. Neste dag gikk Flint heden, men han gjorde det med bravur. Jeg vet ikke hvor gammel han kan ha vært, det vet ingen. Kanskje 100 år. Han hadde seilt med alle de store kapteinene, med Morgan, Lolonet, han som ble kalt den blodige, med rette for øvrig, Roberts, England og da Bush. Men Flint ble papegøyens siste kaptein og navn,
for Bajasen Smollett på Hispaniola regner jeg ikke med. Papegøyen hadde i hele sitt liv pleid å holde nebb, om jeg så må si, midt på dagen når det var varmt. Men denne dagen tøt og skrek den fra tidlig om morgenen til sent på kveld. Den la i vei med alle de ramser og respektløse ord den kunne, og det var en god del. Den regnet opp alle de merkelige myntsorter som finnes på vår jord, og det var også en god del. Siden så den på meg, la hodet på skakket, og øynene dens var så sørgmodige at jeg gråt. Jeg, Long John Silver, begynte å gråte på grunn av en ynkelig papegøye. Til slutt rettet papegøyen med sine siste krefter opp hodet og visket, hvis en papegøye da kan viske, 15 kaster på dødmanns siste, hei og hå, og en flaske med rom. Og så var det slutt. 100 år, eller mer, papegøye, rett i graven, som om ingenting av alt det den hadde vært med på hadde hendt. Og jeg var alene igjen. Alene, med noen frikjøpte slaver. En livvakt som knapt har noe liv å forsvare, annet enn et gissent skrog fylt med rikdommer. Det er skammelig, men sant. Jeg som hele livet har tilhørt meg selv og vært meg selv nok, jeg visste ikke lenger hva det hadde vært godt for. Jeg talte mine mynter uten å vite hvorfor. Jeg gikk til sengs med innfødte jenter, men sevjen hadde for lengst rent av meg for godt. Jeg skrønte om det ene og det andre, men ingen hørte på. Ikke engang jeg selv. Men så en dag begynte jeg å fortelle min historie, slik den falt meg inn. Om beinet mitt, og om hvordan jeg fikk det navnet som rettmessig ble mitt. Hvem hadde kunnet tro at det var det som skulle til? Den eventyrlige og sannferdige historien om Long John Silver, kalt barbecue av sine venner, hvis han hadde noen, og av sine fiender, som han hadde mange av. Slutt på skrøner og hjernespinn. Slutt med tåkeprat og bløffer. Åpne kort for første gang. Bare sannheten. Rett opp og ned, uten baktanker eller triks. Hvordan det forholdt seg, og ingenting mer. Tenk at det var det som skulle til. At det var det som skulle til for å holde meg ved sans og samling ennå en tid. Det er slett ikke umulig at jeg ble født i 1685, hvis det er som jeg tror, at jeg levde i 56 år. Det var i alle fall i Bristol, i et rom med utsikt over havet, eller i det minste over den flik av Atlanteren som ble kalt Bristol Channel, og som inneholdt flere smuglereier enn noen annen vik i hele verden. Men de som tror det var på grunn av utsikten jeg dro til søs, tar feil. Alle i Bristol dro før eller siden til søs, til og med jeg, selv om det aldri hadde vært meningen. Det ble sagt at gamlingen min hadde bein i nesen, og det er godt mulig at det var sant. Det eneste jeg er sikker på er at han ikke pleide å ha særlig mye hud igjen da han kom fra kronen. Iblant så det mest av alt ut som han var blitt slept hjem etter beina med nesen i gategrusen som en plog. Han hadde like vanskelig for å skille mellom høyre og venstre som han hadde for å holde seg på beina. Jeg har alltid forestilt meg at det var det som ble både hans og min lykke. Hans lykke fordi han døde, og min lykke av nøyaktig samme grunn. En kveld på vei hjem fra kroen dreide han til venstre i stedet for til høyre, og gikk rett ut i havnebassenget. 2 dager senere fant de ham, skylt i land på et skjær av tidevannet, for en gang skyld med nesen i været, i den grad han
fortsatt hadde en nese. Han var skamslått i ansiktet og oppsvulmet som en padde. Jeg så ham da kisten skulle spikres igjen. Han hadde kanskje hatt hud på nesen en gang, som det ble sagt, men ikke da, og ikke som jeg kan huske. Det var herlig at han gikk, bokstavlig talt, hen og døde. Det syntes jeg da, og det syntes jeg nå. Er det noe som kan unnværes her på jorden, så er det fedre. Både Gud Fader selv og alle hans oppskrutte likemenn. La dem formere seg og drikke seg ihjel. Er det ikke det de gjør, uansett? Det ble hverken bedre eller verre av at min egen skaper var ire, eller at min mor var skotte fra øyene, for den saks skyld. Hvordan de hadde havnet i Bristol, vet jeg ikke. Men at de rente hverandre i senk og entret hverandre som en følge av sjøfarten, det hersker det neppe noen tvil om. Min mor var min mor, og dermed er vel egentlig det meste sagt om den saken. Hun gjorde så godt hun kunne, og resultatet ble Long John Silver, kvartermester på Walrus, en formuende og fryktet kar, hvis ord veide tungt hvor han enn satte kursen, utdannet i tillegg, som kunne føre seg og snakke latin om nødvendig. Burde hun ikke vært fornøyd? For kunne man kanskje ikke si nøyaktig det samme om mange store menn som satt i Westminster eller rundt om på godsene? Min mor gjorde faktisk så godt hun kunne. Kanskje til og med for meg, men i det minste for seg selv. Hun var, har jeg skjønt, en kvinne med et fordelaktig utseende og hode på rett plass. Det kom hun langt med. Kanskje alt for langt, alt ettersom man ser det. Og slik var hun i hvert fall til hun giftet seg med en holden kjøpmann. Han hatet meg, men han var skotte, og derfor måtte jeg gå på skole, og i det minste lære meg latin og Bibelen. For det kunne komme godt med, fikk jeg høre. Merkelig nok hadde han rett. Blant lykkejegerne hadde jeg ofte nytte og glede av rykte om at jeg var en utdannet kar. Det ble sagt at jeg hadde fått god utdannelse i yngre år, at jeg kunne snakke som en bok. På den andre side hadde det vært mer enn nok med bare rykte. At jeg de facto kunne latin, spilte i den sammenheng ingen rolle. For hvem skulle jeg ha snakket med? Jeg vet ikke hvordan det er nå for tiden, men da jeg var ung, var det bare i Skottland alle måtte gå på skole. Det var derfor det fantes så mange skotske skipsleger blant lykkejegernes løsslupne bander. Man kan si at dette var bra for oss, for på den måten slapp vi å drasse rundt med forfyllede kvaksalvere som hadde fått sparken fra marinen. Det fantes såpass mange leger uten arbeid i Glasgow, at de mot vanlig lønn frivillig tok hyre hos slike som oss. I det minste til de forsto at ingen kontrakt i verden kunne redde dem fra galgen når den tid kom. Siden begynte de også å seile for andeler av bytte, og den eneste forskjellen var at de da kunne søle seg til med blod med god samvittighet, mens vi andre ikke hadde noen samvittighet i det hele tatt. Men at jeg ikke skulle bli feltskjær, det visste jeg allerede før jeg begynte på skolen. Blod var aldri min livrett, tross alt. Så hva gjenstod det da å velge mellom? Jo, prest eller advokat. Begge deler lå for meg, yrker som ga rikelig anledning til å ljuge og lure folk opp i stry. Ja, det var stort sett det som var meningen med dem. Men etter hvert gikk det opp for meg at det dreide seg om den samme motbydelige visen, om igjen og om igjen. Man skulle si det som allerede var sagt, skrevet og bestemt, uten å legge til eller trekke fra en eneste stavelse. Det var vel derfor de til slutt hadde fått for seg at de snakket sant. Nei, dette passet meg altså dårlig.
For så langt tilbake jeg kan huske har jeg diktet opp ting jeg skrønt og lagt til. Hodet mitt er fullt av hemmelige dører, og gress har alltid vært grønnest på den forbudte siden. Av min mor ble jeg kalt fantasifull. Av min stefar ble jeg kalt løgner, særlig etter at jeg på byen spredde rykter om at han var en hallik, selv om jeg ikke visste hva det var, bare at det var ille. Slik ble kursen. Jeg tok aldri hensyn til hvem som hadde forkjørsrett eller lovart kurs i ordenes verden. På skolen vred og vrengte jeg derfor på landkrabbens lover og oppfant nye. Jeg rotet slik med Bibelen at man til slutt ikke visste hva som var opp eller ned, bak eller frem. I jussen gjorde jeg det godt og ble feiret. Ingen hadde lest lovene i sin helhet, og de lovene jeg innstiftet hjemme på værelset mitt var minst like bra som de andre. Da var det verre med Gud. I hans navn fikk jeg ørefiker og piskeslag av han grå. Når jeg ble drittlei av å ramse opp ordene hans, stuet jeg om slik at likene i lasten sto på kajen, og omvendt. Jeg lot Judas stikke ut kursen, og sendte Jesus forut for masten, der han ifølge egne utsagn hørte hjemme. Jeg byttet om på Adam og Eva, lot alle kvinnfolk være karer, og omvendt. Jeg puttet den hellige ånd i en flaske med kork, der ånden nå en gang hører hjemme. Og tjo hei, så var det ikke lenger noen som diskuterte hvem som skulle bli pave. Jeg lot Moses snuble på berget så steintavlene gikk i tusen biter, og hei og hå, så slapp jeg både buden og samvittigheten, og så videre, i en eneste suppe. Det tok aldri slutt. Før den dagen jeg stilte meg opp til kveldsbønn i matsalen for å lese høyt fra Bibelen, slik skikken var på søndager. Jeg åpnet den hellige skriften og leste budene slik det falt meg inn. Det første var det litt å gjøre med. Jeg hadde alltid ment at det var bra slik det var, bare med en eneste liten rettelse, for sikkerhets skyld. Jeg skal ikke ha noen andre guder ved siden av meg. Hva jeg gjorde med de andre husker jeg ikke, bortsett fra at jeg fortsatte i samme ånd, og det var nok ikke den helliges. Men jeg vil tro at det åttende, det siste jeg rakk å lese, lød slik jeg hadde levd. Du skal alltid bære falskt vitnesbyrd. Lenger kom jeg ikke. Da jeg et øyeblikk kikket opp fra den Bibelen jeg trodde jeg leste fra, var jeg ennå ikke klar over hva jeg hadde gjort. Men sjelden har jeg opplevd en slik taushet. Jeg innbilte meg at det var jeg som hadde gjort dem tause. Jeg hadde triumfert, trodde jeg. Men da reiste rektor seg langsomt og gikk frem til meg. Jeg kan ennå høre ekkoet fra skrittene mot steingulvet. Uten et ord rykket han Guds ord ut av hendene mine og stirret lenge på den oppslåtte siden. Da han hadde sett seg ferdig, henvendte han seg til meg. «Kan ikke John Silver lese?» spurte han med truende stemme. «Jo da», svarte jeg glad. Jeg vet ikke om det var mitt glade og kjekke svar som fikk ham til å miste fatningen, men i neste øyeblikk ble han rød som en hanekam og skrek som en stukken gris. «Hvis herr Silver tror han kan gjøre som han vil, tar han feil. Hvis herr Silver innbiller seg at man ustraffet kan drive gjøn med folk og spotte Gud, så tar han like forbannet feil. Ut herifra! Hvis jeg noen gang ser deg her igjen, kommer jeg til å sy igjen kjeften din, så sant mitt navn er Nødsford.» Jeg var lamslått av skrekk, og ikke bare av tanken på at jeg kanskje aldri mer skulle kunne åpne munnen. Jeg hadde aldri sett Nødsford miste besinnelsen før. Han hadde alltid vært en beleven og stillferdig mann, særlig når han hadde fornøyelsen av å banke oss gule og blå med spanskrøret.
Så lamslått var jeg at Nødsford måtte jage meg ut av matsalen med tunge og harde spark, som landet på akterspeilet mitt med en usvikelig presisjon, som man bare oppnår gjennom lang og iherdig trening. For første og siste gang i mitt liv var jeg virkelig redd. Jeg lærte meg en gang for alle hvordan det føles å frykte for sitt liv og skinn. Sparkene var ingenting. De ble likevel utdelt for de minste bagateller. Det var rektors glødende raseri som fylte meg med skrekk. Jeg var overbevist om, og antagelig med rette, at han kom til å slå meg ihjel hvis jeg ble lærende. Jeg har sett Taylor miste fatningen. Jeg har sett England gjøre det, selv om han alltid ble ansett for å være tilhenger av barmhjertighet, og jeg har vært med når Flints raseri slo ut i full blomst. Men Nødsford var pinadø verre, for det han gjorde, det gjorde han i den glødende troen og frelsens navn. Og bedre fullmakt for en bøddel finnes ikke. Det har jeg lært meg her i livet. Jeg ble berget av at rektor først, før noen skade var skjedd, gikk tilbake til matsalen for å lede flokken tilbake i folden. Det ga meg tid til å raske sammen mine få personlige ting. Noen mynter jeg hadde fått av min mor, og tross alt bøkene mine. Men Bibelen, den lot jeg ligge igjen. Og siden da har jeg aldri savnet den. Det holdt lenge med mine egne bud. De gikk det i alle fall an å leve etter. Men det var ikke før om natten, mens jeg sprengløp gjennom kratt og buske mot Glasgow, at det gikk opp for meg hva jeg hadde gjort, og at jeg hadde lurt meg selv. Og det lærte meg noe, tror jeg. Eller kanskje var det noe jeg kom på senere. Hvis man vil lure folk, skal man ikke være for åpenhjertig. Og det er bedre å finne egne ord enn å prøve å bruke andres. I dag, da jeg våknet like etter soloppgang, klarte jeg ikke å ta øynene bort fra hendene mine, og jeg glemte hva de skulle brukes til. Hendene mine har alltid vært rene og myke som et kvinnelår, men på innsiden, altså nærmest skrittet. Det var i Glasgow, på en kneipe i sjømannskvarteret, der jeg havnet etter min flukt hals over hodet fra skolen, at jeg begynte å forstå hvordan saker og ting hang sammen her i verden. Som for eksempel at det ikke finnes en sjømann som ikke kan kjennes igjen på hendene. Da jeg nådde frem til Glasgow, hadde jeg allerede bestemt meg for å ta hyre. Til sjøs fikk man være i fred for dem på land. Det var noe jeg visste, trodde jeg. Til sjøs tok ingen budene så nøye. Der slapp man rasende rektorer og stefedre som grep til pisken for den minste ting. Der var det liv og røre, og man kom seg rundt i verden til steder der ingen visste hvem man var, og der var det i alle fall bedre å være enn her. Slik tenkte jeg, for hva visste jeg om verden og sjøfarten? Null og niks. Men jeg ville ikke gå ombord i første og beste båt. Jeg hadde rekt nok omkring blant sjøfolk og sjauer i Bristol til å ha lært at det fantes kapteiner som hatet sjømenn, men at det var de som hatet mennesker man skulle sky som pesten. At kapteinene hatet sjømenn derimot var slik det skulle være, for sjømenn hatet i like stor grad kapteinene. Det var deres rett og plikt. Jeg hadde knapt rukket å komme inn over dørstokken til nevnte kneipe, før en grov stemme traff meg som et svingslag. «Sett deg her, gutt! Jeg gjør ikke en flue fortred, men jeg har levd for lenge og kunne trenge et glass øl, på en annens regning, som du sikkert skjønner. Jeg tror ikke jeg kan telle lenger.» Det tok noen sekunder før jeg vendte meg til halvmørket og så et furet, kopparet ansikt mellom et par nedsunkne, men breie skuldre. To store hender, jeg tror aldri jeg har sett så store hender, og fulle arr var de,
slo ut som for å vise at slik var det. Slik så han ut, og slik var han blitt. Og mer var det ikke å gjøre med den saken. Men øynene blant alle de krokete rynkene var vennlige. Litt selskap ville ikke skade, sa den gamle. Til ølle. Jeg kom til at jeg ikke hadde noe å frykte. Med mine 15 år og like gamle kropp kunne jeg mestre en sliten gamling hvis det ble nødvendig. Jeg var ikke redd av meg. Det har jeg alt sagt. Nutsford, rektoren, var den eneste, den første og siste, som noensinne klarte å få meg til å skjelve i beina. Ja, bortsett fra noen kvinnfolk. Dessuten, sa jeg til meg selv, trengte jeg å snakke med noen som visste hvordan sjøfarten ble drevet og foregikk i Glasgow. «Hva heter du, da?» spurte gamlingen så snart jeg hadde satt meg og lagt skolevesken fra meg på benken. «John? John Silver?» svarte jeg som sant var, uten å skjemmes. «Silver?» sa den gamle langsomt og tygget på hver bokstav som om det var en skrå. «Nei, jeg har aldri kjent noen med det navnet. Hvor kommer du fra da?» «Bristol», sa jeg. «Og gamlingen din, hva gjør han her på jorden?» «Nei, på jorden gjør han ingenting, så vidt jeg vet. Snarere under jorden i så fall. Han gikk hen og døde i havnen, og bra var det.» «Bra?» spurte den gamle. «Hvorfor det?» «Det vet jeg ikke. Det er bare slik det er. Vi hadde liksom ikke så mye nytte av hverandre», la jeg forklarende til. «Ok, John», sa den gamle. «Det legger ikke jeg meg opp i. Du vet best. Men en øl byr du vel på, uansett?» «William Squire», ropte den gamle uten å vette hva svar, med en stemme som runget i lokalet. «Øl til to tørste sjømenn!» Et underlig spist ansikt med smale lepper kom til syne da et forheng gled til side. «Øl er ikke gratis», sa eieren av kronen. «Det vet jeg, din gjerrig knark. Jeg har aldri levd på almisse, husk det. Men vi, min kamerat og jeg her, er per kasse.» Kroverten glodde truende på meg, men snudde på helen og forsvant inn på bakrommet. «Ja, for vi er vel det?» spurte den gamle med lavere stemme. «Hva da?» «Per kasse til to øl?» «Jo da», tenkte jeg, «og mer enn det. Jeg hadde 11 pund og 10 shilling. Jeg hadde fått av meg min mor da jeg skulle til Skottland, uten at min stefar visste det. Dette er arven din, hadde mor sagt, etter din rette far. Men jeg måtte aldri si til noen at jeg hadde fått dem, eller at de overhovedet hadde eksistert. Din far hadde egentlig ikke penger, hadde mor lagt til som forklaring. Det var først senere det gikk opp for meg at det finnes penger som ikke finnes, og at det ikke går an å få tak i bedre penger enn de usynlige. At pengene mine kom fra smugling og annen skumringssnusk på Lundy Island, er jeg sikker på. Jeg visste det ikke da, i Glasgow, men jeg tok min mor på ordet. Penger skal ikke vises frem, og derfor hadde jeg sydd inn de 10 pundene i bukselinningen, mens resten var løse småmynter fordelt på alle lommene mine. «Jo, takk», svarte jeg. «Et par øl har jeg nok til, men heller ikke mer. Det er derfor jeg er her. Jeg akter å ta hyre.» «Du?» sa han, som om han ikke trodde sine egne ører. «I de klærne der? Der er jo skoleklær. Hvis jeg ikke ser helt skrått og vindskjevt da. Hvorfor vil du til sjøs? Har du ikke hørt hva de sier? De som drar til sjøs for fornøyelsens skyld kunne like gjerne søke trøst i helvete.» «Jeg har ikke tenkt meg til sjøs for fornøyelsens skyld»,
innvendte jeg. Ikke det? Ja, det var bra det. For ellers ville jeg trodde at du ikke er riktig klok. Men du ser ikke slik ut. Så hvorfor har du tenkt å ta hyre? Ikke for pengenes skyld, vel? Han kikket lurt på meg. Trodde han ikke noe på at jeg bare hadde hatt en mindre sum til rådighet? Jo, svarte jeg forsiktig, for pengenes skyld, pengene som jeg ikke har. Den gamle skrattlo og slo den store neven sin i bordet. Det er et bra svar, sa han. Som en skikkelig diplomat, du kommer til å nå langt i livet. Kroverten kom tilbake og satte fra seg to krus øl så skummet skvatt. «Nå var du heldig», sa han surt til bordkameraten min, «som traff noen du kunne flå.» «Pass deg», sa den gamle med en stemme som plutselig ikke var til å spøke med. «Du skal passe deg, Squire. Det er sant at jeg er gammel og trøtt, men se på hendene mine.» Kroverten tittet motvillig ned på den gamles hender, og vips, uten at jeg rakk å se hva som skjedde, så fort gikk det for seg, så hadde den gamle fått tak i krovertens hals og klemt til med en hånd. Krovertens hånlige uforskammethet forsvant og ble byttet ut med redsel. «Jeg kunne knekke nakken din like enkelt som man slår i en flue», sa den gamle rolig. «Men jeg er en fredelig person. I min alder ønsker jeg å leve i fred. Men ikke for enhver pris. Skriv det opp i det tjukke huet ditt. Ingen herser med kapten Barlow så lenge han er i live.» Mens han snakket, slapp han langsomt grepet om grovertens hals. «Du ser, John», sa den gamle som kalte seg kaptein, og henvendte seg til meg. «Jeg er ikke diplomat, slik som du. Rett på sak har vært mitt motto. Jeg hadde ikke tenkt å flå deg, eller hva? Gav jeg ikke fra første stund av beskjed om hvordan det stod til? Rett på sak?» Jeg nikket. Kroverten tok seg til halsen og hostet for å få luft. «Jeg tror vår kjære krovert trenger litt oppmuntring», sa kaptein Barlow. «Du, John Silver, som er kasserer for oss to, burde kanskje belønne Esquire for hans imøtekommenhet og brye med å servere oss to øl.» Jeg gjorde store øyne og gravde frem noen skilling fra lommen og la dem på bordet. Men kaptein Barlow tok hånd om den ene og skjøv den tilbake over bordet til meg. «Driks er ikke nødvendig her, eller hva, Squire?» Kroverten nikket, rasket til seg det vi skyldte ham og forsvant ut av lokalet. «Ah, man skal gjøre rett for seg», sa kaptein Barlow, «men heller ikke mer.» Jeg lyttet og lærte. Lærende har jeg alltid vært hele livet, hvis jeg ikke husker feil. Ingenting gikk inn gjennom det ene øret og ut gjennom det andre. Alt, tror jeg, alt som jeg kunne bruke, stanset midt i mellom. Av kaptein Barlow lærte jeg å aldri tro at andre ikke dugde til noe før de hadde bevist det. Og jeg som hadde trodd at jeg med mine 15 år kunne knø ham om nødvendig. «Er de virkelig kaptein?» spurte jeg min nyvunne kamerat. «Hva tror du selv?» spurte han som svar. Like vennlig som før han nesten brakk krovertens nakke. «Det vet jeg ikke», svarte jeg ærlig. «Vet du hva, John Silver? Jeg liker deg. Jeg kan nok lære deg både det ene og det andre. Jeg har seilt på havene i 20 år, lengre enn de fleste. Det er ikke mange gamle sjøfolk som kan sitte på en kro og drikke øl i selskap med gode kamerater, hvis man har noen igjen. Det kan du skrive opp. Du kan vel skrive?» «Ja, jeg tenkte meg nesten det.» «Å lese?»
Å lese er nummer en. Det vil jeg si det. Det er ikke så mange sjømenn som kan lese, og det er ille. For så skriver de under på en hvilken som helst kontrakt. De tror og blir fortalt at de skal seile med tobakk fra Charleston, men ingen forteller dem at de først skal hente slaver i Afrika. Etterpå ligger de og råtner vekk i Accra eller Kalabak. 6 måneder kan det ta før et slaveskip er lastet. Slaveruten er den verste, John. Glem aldri det. Desertere, bli pirat, kaste kaptein over bord. Alt er tillatt for å slippe unna. Hvis ikke, blir du lunnlurt og forlater det jordiske livet før du vet ordet det. Jeg vet det, for jeg har vært med på å slenge døde sjømenn til haiene fra slaveskip. Uten ammen og salmer. Slaven om dagen og sjømenn om natten, for at ikke negrene skulle oppdage at mannskapet avgikk ved døden, en for en, til vi var så få igjen at vi aldri ville klare å holde stand hvis negrene bestemte seg for å gjøre opprør. Slik er det, tror du meg. Det dør like mange sjøfolk på slaveruten som det dør slaver. Men det er det ingen som sier noe om, eller hva? Jeg nikket usikkert. Jeg hadde for det første aldri møtt en sjøkaptein på så nært hold før, og for det andre aldri hørt om en kaptein som forsvarte sjømannens ve og vel. Er de virkelig kaptein? Spurte jeg en gang til, forsiktig og med ikke så liten respekt. I stridens hete, svarte kaptein Barlow. I stridens hete var ingen så mye kaptein som jeg, men ellers var jeg ikke mer enn noen annen ombord. Jeg ble ikke klokere av det svaret. Jeg var en slik som ble valgt, sa kaptein Barlow. Det blir man vel ikke, utbrøt jeg. Man kan vel ikke velge hvem som skal være Gud? At kapteinen var Gud ombord, det visste alle. Eller Gud og Satan samtidig, om det nå var noen forskjell på det. For til sjøss virket det ikke som om Gud hadde noe mer til overs for sjømenn enn hinmannen selv. Jo da, svarte kaptein Barlow. Visst kan man velge hvem som skal være Gud. Hvis du visste hvor mange guder som finnes, hadde du ikke visst hverken ut eller inn. Det kryr av dem i alle verdens hjørner. Da vil jeg bli valgt til Gud, sa jeg. Kaptein Barlow la sin grove hånd på skulderen min og så meg dypt inn i øynene. Jo visst, sa han. Jo visst kan man synes at det ville være flott å være Gud når det braker løs. Men hvis John Silver vil ha et godt råd fra en som har vært med på litt av hvert, så er det ingenting å trakte etter. Dessuten må man seile på andel hvis man skal velges til kaptein, og det er jeg ikke sikker på om du vil. På andel, spurte jeg, hva er det? Lykkejeger, pirat, sjørøver, pukaneer, fribytter, korsar, kaptein, kaprer, filibuster, eventyrer, hedersmann, gentleman. Kall dem hva du vil, men det er bare de som velger hvem som skal være Gud ombord. Og som avsetter guden når de får ånden over seg. Og det gjør de. Det kan jeg skrive under på. Det gikk et lys opp for meg. Kaptein Barlow var piratkapteinen. Hverken mer eller mindre. Jeg gjorde selvfølgelig enda større øyne, men det rare var, syntes jeg da, at han ikke så ut slik jeg mente å vite at piratkapteiner skulle se ut. Jeg var for eksempel ikke redd ham. Ja, kanskje med unntak av hendene hans. Kaptein Barlow hadde selvfølgelig lagt merke til at jeg hadde slått gluggene mine på vidt gap, slik et linjeskip åpner kanonportene når det gjøres klart til kamp. Ja, John, begynte han. Slik er det, og slik var det, for lenge siden. Men en ting skal jeg si deg. Jeg er ikke noe dårligere menneske
enn andre av den grunn. Kanskje når alt kommer til alt, litt bedre. Ja, slik er det nok. Jeg har gjort det jeg kunne for å leve noenlunde forsvarlig her på jorden, og da gikk det som det gikk. Det hverken fortier jeg eller skammer jeg meg over. Jeg seilte ut med det gode skipet Onslow, uten å vite hva jeg gjorde. På reisen begynte plutselig tømmermannen å sette opp mannskapskahytter på dekk, og så snart de var ferdige fikk vi ordre om å flytte inn. De som var gamle i treden visste hva som var i emning. Man gjorde plass for slaver. Jeg som var ung, dum og uvidende, gikk opp til kapteinen og spurte rett på sak. Slik er jeg, det vet du, hva som var meningen. Vårt bestemmelsested var Charleston, og ikke Vidda i Beninbukta eller et eller annet sånt gudsforlatt Madagaskars sykt hull. Kapteinen så på meg, som om han ikke engang hadde hørt hva jeg sa. Men så spurte han plutselig om det var flere ombord som hadde samme oppfatning som meg. Og det var det riktig nok. Men jeg ønsket ikke å dra inn de andre, og det var dumt av meg. For så snart jeg hadde sagt, «Nei, sør, jeg sier bare min egen mening», tok kapteinen en diger treblokk og ga meg et heidundrende slag i tinningen, så jeg gikk rett i dekket. I ukevis etterpå var jeg ør og brekte meg når jeg skulle opp i stormasten. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg sto ved storhålen mens bein og arme skal som aspeløv, med en skalle som holdt på å sprenges, og med kramper som gjorde at jeg til slutt visste hverken hva som var opp eller ned. Hvis det fantes et helvete hinsides, det sier jeg da, John, så kunne det ikke vært verre enn dette. Og hvis det fantes en gud, så var han både blind og døv og kraftløs som en doven pisslunken øl. Under meg stod styrmannen og skrek så snart jeg fikk pusten igjen. Ja, jeg overlevde, som du ser. Takket være hendene mine. Ja, du har sett hvordan de ser ut, og hva de kan utrette. Og fordi jeg ville leve, så jeg kunne lære kapteinen en lekse han sent ville glemme. Slik ble det. Og en natt det var full storm, slengte jeg kapteinen over bord på flekken. Hva ville du gjort, hæ? Jeg svarte ikke. Hvordan skulle jeg kunne vite hva jeg ville gjort i hans sted? Og siden gikk det som det gikk. Jeg fikk de andre med meg, til og med understyrmannen, selv om det ikke skjedde helt frivillig. Han hadde valget mellom oss og planken. Siden lærte han meg å navigere, og jeg ble valgt til kapteinen. Og det er min historie. Hva synes du om den, unge venn? Jeg stotret frem noe uhørlig. Jeg var både overveldet og ikke så lite stolt. Jeg var blitt kjent med en ekte piratkaptein, og jeg satt og drakk øl med ham og pratet som om vi var to gamle venner. Men pass på, gutt, gjør for all del det. Du er akkurat som meg, det så jeg med det samme. Og det er ikke så enkelt som det høres ut. Når man har valgt å bli fribytter, finnes det ingen vei tilbake, uansett hvor sterkt man ønsker det. Og slett ikke for en forhenværende piratkaptein. Det er som å gå på line over en avgrunn, der galgen venter på den ene siden og en kniv i ryggen på den andre, hvis du ikke er blodtørstig nok. Ja, jeg har vært med på når man valgte kapteiner, og når de ble slått ihjel av mannskapet fordi kapteinen ikke ville bøye seg for rådsmøtets avgjørelser, hvor vanvittige de en var. Og så fantes det andre valgte, de kloke, som frasa seg æren for tidlig, fordi de ikke fikk annet enn hugg og slag igjen for sin offervilje. Slik er menneskene, skal jeg si deg, både pirater og vanlige folk. Uten syndebukker makter ikke å leve og stå på egne bein. Så ta imot et godt råd, min unge venn. Bli aldri kaptein. Ikke engang en valgt en. Ja, men de lever jo, utbrøt jeg.
Ja, jeg gjør det. I den grad det kan kalles å leve. Jeg har vel vært heldig. Jeg tok imot Morgans amnesti. Når alt kom til alt, var jeg redd for skinnet mitt, og nå sitter jeg her. Jeg fikk jobb som sjauer. Til sjøss drar jeg aldri mer. Og det skal jeg si deg, at når man en gang har vært fri til sjøss og vært sin egen herre, og fri, det er man som lykkejeger, da er det å bli livegen eller trell verre enn døden. For stort bedre er det nemlig ikke å være uteseiler i handelsflåten eller marinen. Kapten Barlow ble sittende taus en stund. Jeg så på øynene hans at han drømte seg vekk, og kanskje var så lykkelig som slike som ham kunne bli. Og det var nettopp det, tror jeg, som gjorde størst inntrykk på meg. Jeg visste nok ikke hva frihet var. Hvem gjør vel egentlig det? Men jeg visste hva tvang var. Og hvis det var mulig å komme fri fra den, offret jeg gjerne livet. Trodde jeg. Selv om det ikke var akkurat slik jeg hadde tenkt meg det. Hvis jeg ikke hadde sett med egne øyne hvordan kapten Barlow gikk seg vill i sine gode minner, hadde jeg kanskje festet større lit til han og det han sa om sjøfolks elendige liv og levnet den korte tiden det pleide å vare. Det ville være løgn. Og nå skriver jeg sannheten, slik jeg i det minste tror at den er, og hevde at jeg bestemte meg for å bli hedersmann, lykkejeger og alt dette som pirater og sjørøvere ellers blir kalt. Men bare tanken på å kunne leve som en fri mann og samtidig virkelig leve fikk hjertet mitt til å slå raskere. For jeg har siden forstått at hvis det finnes noe i livet som gir det mening, så må det være å slippe å adlyde lover og være bundet på hender og føtter. Og da spiller det ingen rolle hvordan reipet ser ut og hvem som har slått knopen. Det er selve båndene som er ille. For det er de man til slutt slår knute på seg selv med. Eller blir hengt etter. Slik har jeg tenkt, og derfor lever jeg fortsatt. Kapten Barlows drømmerier fikk en brå slutt da døren til kronen ble sparket opp og la leden åpen for tre storvokste menn med en offiserskledd struts i spissen. «Gi plass for marinens menn!» skrek offiseren. «Vi kommer for å hente desertører!» «Det er en pressgjeng», visket kapten Barlow. «La meg ta med dette.» Ellers er du klar for marinen før du vet ordet av det. Offiseren stanset opp midt i lokalet og så seg forbløffet omkring, uten å oppdage oss der vi satt i vårt mørke hjørne. «Hva faen?» sa offiseren til mennene sine. «Det er jo tomt her. Noen må ha fortalt at vi var på vei.» I samme øyeblikk dukket Squires ansikt opp bak forhenget. «Hvor pokker er alt folket, Krovert? Det er jo tomt som i graven. Det virker som om hele Greenock er lenset for sjøfolk.» Vi ventet spent. Stille som mus. Som man sier, skjønt mus etter min erfaring, ikke er stille i det hele tatt. Squire sa ingenting. Det tror han ikke er redsel for kapten Barlow. Men han stirret intenst om egetsigende i vår retning. «Salget kunne vært bedre», sa Squire. «Jeg hadde fullt hus i forgårs, men i går var alle som sunker i jorden. Jeg trodde alle hadde begitt seg til havnen for å beundre marinens fartøyer.» «Neppe», sa offiseren syrlig. «Men i dag har ikke salget vært slik det pleier», fortsatte Squire med slesk stemme. «Bare de gamle og de unge som kommer.» Og mens han sa det, glodde han så intenst over offiserens skulder at denne til slutt snudde seg og oppdaget oss. Ansiktet hans lyste opp, og bak ham så jeg Squire stråle av skadefryd. Det var hevnen, trodde han.
og dermed lærte jeg at det ikke er lett å ha ryggen fri blant de hevnlystne. Og dem fantes det mange av. «Nå, hvem er dere?» spurte offiseren med et selvsikkert flir. Fullt og fast overbevist om at det ikke kom til å vare lenge før jeg og kapten Barlow skulle trø dekket på et av de kongelige fartøyene på Glasgows red. «Kapten Barlow til tjeneste, om jeg får lov», sa kameraten min med en stemme som var båret helt ut på gaten. Overseeren blinket, men mistet ikke sitt overmot. «Hvilket fartøy, sir?» spurte han. «For tiden intet. Jeg har nådd den aktverdige alder da yngre talenter, slike som de selv, bør gis mulighet til forfremmelse.» Smigren hadde ikke den tiltenkte virkningen, for offiseren stirret fortsatt på kapten Barlow med åpenbar mistenksomhet, og syntes å vurdere hvor mye skade en avdanket kaptein på halv lønn kunne gjøre, dersom offiseren feilbedømte kapteinens stilling, velgjører og karriere. Til slutt må han ha bestemt seg for at det ikke fantes noen risiko. Barlows utseende og hans nærvær i et lokale som dette tatt i betraktning. «Det er vel og bra, kaptein», sa offiseren mens han kikket på vei. «Vi har ingenting usnakket med dem, ikke det hele tatt. Men de er havnet i dårlig selskap. Bordkameraten deres er en av desertørene vi leter etter.» Jeg så forbløffet og undrende på offiseren. Her sto en mann som uten å skjelve på mansetten og uten å blunke prøvde å lure folk opp i stry. Hadde jeg ikke hatt kapten Barlow ved siden av meg, kan det gå til at jeg hadde sagt meg enig med offiseren, bare for å se hva som ville skje. Kanskje ville livet mitt blitt et helt annet, bare på grunn av et enkelt ja, hvis jeg hadde fulgt min innskydelse. For slik er også livet. Vakten sovner ved roret, kanskje bare et minutt, drømmer om Kate, som han møtte i forrige havn, og øyeblikket etter står fartøyet på grunnen. Og hele livet er forandret. Men jeg sa ingenting. Fulgte Barlows råd og holdt kjeft. Og tross alt var jeg nok, det tilstår jeg en smule, opprørt over at offiseren løy meg rett opp i ansiktet, når han bare kunne ha spurt meg og fått et svar. Og men ikke et som var i overensstemmelse med sannheten. «Min kjære løytnant», sa kapten Barlow, som om han snakket til en dekksgutt. «Alle kan gjøre en feil, men jeg trodde ikke marinens menn var blinde som høns. Se på guttens hender. Har de vel noensinne sett røyken fra sol og salt eller blokk og reip? Nei vel? Og se på guttens klær. Når begynte flåten å kle sine sjøfolk ut som fugleskremsler, som om de skulle gå på skolen og i kirken?» Men offiseren verget seg for å gi opp eller bakke. Han var tydeligvis redd for å miste ansikt i nærvær av sine sjømenn som ventet nysgjerrige i bakgrunnen. «Med all respekt, kaptein, men om de visste hva desertører kan finne på for å komme seg unna. Jeg har sett dem brenne seg med vitriol for å få til å ligne på skjørbuk, og jeg har sett dem skjære over muskler og brekke bein for å bli ubrukelige i tjenesten.» «Og har de aldri, løytnant», avbrøt kaptein Barlow, «lurt et sekund på hva som kan være årsaken?» Løytnanten hevet øynbrynene. Kaptein Barlow hadde igjen gått rett på sak, det forstod jeg, enda så ung og uviden jeg var, uten å tenke på at det han hadde sagt var så godt som et forsvar for desertører. «Jeg går god for denne gutten», fortsatte Barlow, «som om han var min egen sønn.» Jeg skjønte at kaptein Barlow ikke forstod seg på mennesker, og forberedte meg på det verste. Hvorfor hadde han ikke bare sagt at jeg var sønnen hans? Løgn lå tydeligvis ikke for ham. Ikke engang når det var nødvendig. Rett på sak var hans motto, ja visst. Men var det klokt, og hvilken nytte hadde vi av det? «Kaptein», sa løytnanten med gjenfunnet selvtillit, «det ene utelukker ikke det andre. Hvis de går god for gutten,
vil jeg tro at han må være et utmerket emne for marinen. Kaptein Barlow rettet seg opp i sin fulle høyde. Kanskje hadde han innsett at han var blitt utmanøvrert og hadde tapt sin forsvarsposisjon på grunn av en blønder. Jeg kunne tydelig se hvordan sinne banet seg vei mellom alle rynkene og gjorde ham stram rundt munnen og kinnbeinet. Løytnanten gjorde den tabben å tro at resten bare var en formalitet. Han strakte armen ut etter meg, men før hånden rakk å røre meg, satt løytnantens håndledd fast i kaptein Barlows skruestikke, og i neste øyeblikk hang armen og dinglet langs løytnantens side. Den var brukket tvers av, og en beinpipe må ha stukket ut, for ermet på offiserens frakk lignet et telt. Ansiktsuttrykket hans var et syn for guder. Det var forskrekkelse, smerte, vantro, sinne, ydmygelse, redsel, alt i en eneste røre. Men, ropte kaptein Barlow til sjøfolkene, som ikke helt hadde rukket å se og fatte hva som var hendt. Løytnanten har vært utsatt for en ulykke. Han var uforsiktig da han skulle støtte seg mot bordet. Sånt skjer dessverre når man ikke ser seg for. Endelig. Kaptein Barlow var ikke dårligere enn andre. Han kunne også dikte opp ting når det gjaldt. Jeg tror det er best at dere får feltskjæren til å ta en titt på løytnantens arm. Ja, hvem vet om den ikke må amputeres? Løytnanten ble om mulig enda mer likblek i fjeset. Kaptein Barlow, presset han frem mellom blodfattige lepper. Jeg kommer til å avlegge rapport. Gjør det, svarte kaptein muntert. Jeg håper bare at de kan skrive med babords hånd. Det er ellers få forunt. Og glem for all del ikke å fortelle at de var så uheldige å snuble da de skulle håndhilse på en alderdommelig hedersmann og en guttevalp. Så jeg en antydning av smil leke på sjømennenes lepper. Sjøfolk til pressgjengen ble sikkert valgt ut med omhu, men at jeg av den grunn ikke skulle kunne sette pris på en overordnets ydmygelse og nederlag, det ville være for mye forlangt. Det var nære på, sa kaptein Barlow da de hadde fjernet seg. Det kunne ha gått galt. Jeg kan takke hendene mine for mye, mer enn jeg kan takke forstanden, for den er det så som så med. Skal vi ikke flykte? Spurte jeg opphisset. Kommer de ikke tilbake? Jeg er ikke så sikker på det. For hva skal den stakkars løytnanten fremføre til sitt forsvar? At han ble overmannet, og det med en hånd, av en gammel gubbe som meg? Nei, det duger ikke. Og la oss anta at førstestyrmannen tross alt undersøkte saken og fant deg og meg her. Han ville bli tvunget til å bevise at du var desertør. Og hvordan skulle det la seg gjøre? Slike hender som du har. Jeg så på hendene mine. Hva var det som var så rart med dem? Kaptein Barlow la merke til blikket mitt og lo klukkende. Hendene dine er hvite som lam, myke som en barnerumpe, sa han. Ikke et arr, ikke et risp, ikke en træl. Ja, med unntak av noen som muligens skyldes alle bøkene du har båret på. Ja, slik ser ingen sjøulks hender ut, ikke engang dekksguttens. Se på mine. Han la dem frem på bordet til beskuelse, og jeg stirret. Hendene var et eneste virvar av arr, små og store, som krysset hverandre i eiendommelige mønstre og dannet revner og sprekker, høyder og bergknauser. Fargen, brun som nylagt kobberhud, virket som om det var brent inn med brennjern. Dette, sa kaptein Barlow, er sjømannens brennemerke som det aldri går an å skjule eller kvitte seg med. I India har de merke i pannen for å vise hvilken kaste de tilhører og hvor de hører hjemme, og hva de har rett til. Det trenger ikke vi. Vi har våre hender. Pressgjengen vet det.
De vil alltid gjenkjenne en sjømann. Derfor, min venn, hvis du ikke kan ha kapten Barlow ved din side når du blir sjømann, og det kan du ikke, finnes det bare en mulighet. Drikk deg aldri full når marinen er i nærheten, men hold deg unna. Glem ikke at som sjømann er du merket, ikke for livet, men for døden. Selv om det finnes de som overlever, som jeg selv. Alt dette husket jeg i dag, da jeg begynte å se på hendene mine, og glemte hva de skulle brukes til. Først etter at jeg hadde kommet på alt sammen, skrev jeg det ned på papir i lyset fra den gamle oljelampen ombord på Walrus. Og først etter det igjen, da kapten Barlows siste ord var skrevet ned, innså jeg hva det var jeg hadde lært, noe som var viktigere enn alt annet, at jeg ville være merket for livet og ikke for døden. Det var derfor jeg bestemte meg for at hendene mine i hvert fall aldri skulle avsløre meg. Jeg dro til sjøs med skinnhansker innsmurt med fett. Før jeg ble fryktet, ble jeg gjort til latter. Men når vi var i land, var det jeg som gikk fri. Når alle andre ble oppsøkt, jaget og lurt av rønners, krimps og pressgjenger, var det jeg som satt rolig igjen og drakk min ale. Ingen skulle bli klok på John Silver. Det var i alle fall sikkert. Og det tror jeg ved Gud, så å si, at ingen heller noen gang er blitt. Jeg kom meg altså unna flåtens pressgjeng, og bra var det. Halvparten av dem som ble presset til tjeneste i marinen kom aldri tilbake. De døde som de aldri hadde levd. Resten fikk et helt liv under andres ordrer, og det må vel til og med være verre enn døden. Det vil si, hvis man vil leve. Ellers går det vel ut på ett. Jeg overlot kapten Barlow til det folk ville kalt hans skjebne. Noen øl på en pub, gamle minner, for det meste lyse, og de store arrete hendene hans som sakte men sikkert ville miste sin kraft. Jeg forlot ham uten å ha forhørt meg, slik jeg hadde tenkt, om hvilke kapteiner i Glasgow, som ikke bare hatet alle mennesker, men nøyde seg med sjøfolk. Dette, forestilte jeg meg, skulle jeg nok klare å finne ut av selv. Men igjen lurte jeg meg selv. Og det finnes ikke større synd enn å ljuge seg selv rett opp i ansiktet. For er det en lekse som livet tross alt har banket inn i hodet mitt, så er det å aldri ta noe for god fisk, særlig ikke mennesker, og spesielt ikke en selv. I timevis drev jeg omkring i Greenocks gater og streder. Greenock, som alle andre havnebyer, stinket av tjære, møkk og søppel. Hele livet mitt til nå har vært gjennomtrukket av stank. Kjære, lik, blod, råttent vann og dårlig kjøtt, sur ull og muggen seilduk. Avføring i alle former og sjateringer, svette, harskt, fett, rom og mer til. Kjæren var verst, for den klevet seg fast i hukommelsen og representerte alt det andre. Slik var det. Det var kjærens feil, sjelden dens fortjeneste, at sjøfolk, hvor fulle, bedøvet, bedrøvet og skamslåtte de enn var, fant veien tilbake til havnen og skipene sine, hvis det var det de ville. Og det var det nesten aldri. Eller om det var det de var tvunget til. Og det var det vanlige. Nesen var kompass. Og der trengte man aldri regne misvisning. Stanken var Nordpolen deres. Jeg rømte fra dunsten i Greenocks havnekvarter og havnet slik menneskenes ordning nå en gang er, i Glasgows fornemme kjerne.
i takt med uttynningen av stanken. Jeg trodde at det var der i High Street, i skyggen av Tullbooth, blant redere, storvommede kjøbmen og andre viktige perer, at jeg kunne få best kjennskap til passende fartøyer og rettferdige kapteiner som hadde bruk for en slik som meg. Men hvem skulle jeg spørre blant alle disse ansiktene som ikke verdiget meg et blikk, som jeg ikke fantes? Jeg stilte meg opp i nærheten av imponerende menn med messingknapper, tresnutede hatter og gulbeslåtte spaserstokker, for å høre om de snakket om fartøyer som skulle gå ut. Men så snart jeg var innenfor hørevidde, var det alltid noen som slo ut med armen og slengte til meg noen ukvemsord, som om jeg var en løsbikkje. Ja, det er vekk ut. Det var ingenting her å gjøre. Hvorfor ikke? Tenkte jeg med et sinne jeg aldri hadde opplevd før. Hva visste disse herrene om hva jeg hadde å gjøre, om jeg torde spørre? I de rødsprengte øynene deres var jeg ikke stort mer enn en lus, en flue, en kakelakk, en mark i en skipskavring. Hva var de selv? Oppblåste padder, som når som helst kunne sprekke av fortreffelighet. Men jeg var for ung og grønn og dum til å skjønne at jeg var minst like mye verd som dem. I stedet følte jeg meg mer og mer maktesløs for hver gang jeg ble avvist uten å bli hørt. Til slutt ble jeg stående, naglet til jorden, fremfor tre menn som heller ikke ville ha noe med meg å gjøre. En av dem hadde epauletter som lynte til når han solte seg i sin egen glans. «Er du døv?» spurte mannen med gradene etter at han nettopp hadde bedt meg dra til helvete. «Forsvinn! Ikke stå der og lytt på hederlig menns samtale som en annen tyv», sa han. «Jeg ber om unnskyldning, sør», sa jeg. «Men jeg kan vel ikke være døv og tyvlytte samtidig, kan jeg vel?» Det ble stille. Jeg trodde at jeg hadde gitt herrene svar på tiltale. Igjen tok jeg feil. En epaulettprydet arm for gjennom luften og ga meg en ørefikk, så jeg må ha rødmet av smerter til langt oppover ørene. «Er du uforskammet, din lømmel?» sa mannen. «Nei», svarte jeg med den ene hånden på det brennende kinnet mitt. «Jeg sa bare det jeg mente.» «Akkurat», sa han truende. «Og det tror du man kan gjøre ustraffet?» Denne gangen holdt jeg munn, samtidig som jeg ønsket at jeg hadde kapten Barlows hender, og ikke bare ordene mine. Lærdommene falt som modne epler. Jeg hadde snakket sant til en forandring, siden jeg hadde sagt min mening, men av det fikk jeg bare verkende tinninger og ingenting annet. «Se så», sa en av de tre mennene, en som ikke hadde gjort noe vesen av seg før, i en blidere, mer overbærende tone. «Si hva du vil, og etterpå peller du deg vekk. Vi har viktigere ting å bruke tiden på.» «Jeg har tenkt å ta hyre», forklarte jeg. «Jeg er ute etter et bra fartøy og en rettferdig kaptein.» De tre mennene så på hverandre med blikk som burde advart meg. Men jeg var alt for opptatt av mitt til samtidig å være på vakt. «Ja, da har du jammen vært heldig», sa mannen med den mer blide stemmen. «Jeg kan nok stå til tjeneste med både det ene og det andre, og til alle parters tilfredshet. Møt meg om en time på The Anchor, nede ved tobakskaien, så kan vi sikkert bli enige og skrive kontrakt. Jeg representerer de ærverdige herrene Johnson, som skiper tobakk fra Virginia. Det er jeg som har ansvaret for bemanningen deres.» Jeg bukket og takket og tok imot, takket for vennligheten. Men midt i gleden over å bli tatt på alvor, hadde jeg vett nok til å spørre hvordan jeg skulle vite om det hadde gått en time. Mannen så på meg med en slags interesse. «Det er sant», sa han. «Hvem går rundt med ur i din alder?» «Du har hodet på rett sted, det merker jeg.
Kanskje kan du lese også? Latin, sa jeg, sikkert ikke uten stolthet. Det var som faen, utbrøt han og snudde seg mot de andre. Hører dere, mine herrer, guttungen kan lese latin? Tror dere ikke at kapten Wilkinson vil sette pris på en latinkyndig dekksgutt? Herrene lo. Sikkert, sa den uniformerte. Han trenger alt det mannskap han kan få, og en som kan lese Bibelen for ham vil det sikkert ikke skade. Din lykke er så å si gjort, sa den første alvorlig. Stikk nå ned til The Anchor med det samme, og vent på meg der. Hils fra Ned, så får du noe å slukke tørsten med til jeg dukker opp. Så gikk jeg da, i troen på at min lykke var gjort, langs Clyde-elven, og så med lengsel på alle fartøyene som ble gjort klare til å hente hjem Virginias tobakk, indianernes hevn, som sjøulkene pleide å kalle den, til Skottland og England. Chesapeake og Charleston, gjentok jeg gang på gang for meg selv. Det var dit Glasgows tobaksbaroner sendte skipene. Så mye visste jeg. Jeg skulle ut i verden, tenkte jeg. Fri som fuglen skulle jeg være. Min egen herre, bare min og ingen annens. Jeg var glad som en lerke, og livet var en lek, som man pleier å si når man ikke tenker seg om. Men jeg hadde ikke glemt kapten Barlow, og på vei til The Anchor kjøpte jeg 2 par skinnhandsker. Og så? Det ble den samme gamle visa. Den var jo ny for meg. Men hva hjalp det? Jeg strente inn på The Anchor, hilste fra Ned, og fikk et glass rom som jeg drakk en eneste slurk for ikke å tappe ansikt, slik man gjerne gjør når man er ung og uerfaren. Da glasset var drukket, fikk jeg straks et til, på huset, som kroverten sa. Han hadde selv vært sjømann en gang, og jeg tror ikke han til noe kvelve i meg. Rommen strømmet, slik hensikten var, rundt i hjernen min, og skapte full forvirring. Da Ned steg inn over dørstokken, hilste jeg ham som en gammel venn, og en hel flaske rom kom på bordet. Neste morgen våknet jeg ombord på det gode skipet Lady Mary, uten å vite hvordan det var gått til. Ned var selvfølgelig, fikk jeg senere vite under latterbrøl fra mine ulykkesbrødre, som selv en gang hadde vært offer for det samme. En av Glasgows mest beryktede krimps, som forsynte kapteiner med sjøfolk, med eller mot deres vilje. Metodene varierte, men utgangen var den samme. Kapteinen fikk sjøfolkene, og krimpen fikk et par måneder av sjømannens lønn. Sjømannen hadde jo, sa kapteinen, hvis noen fikk det for seg å protestere, henvendt seg til en agent for å få hyre, og det eksisterte alltid en kontrakt med et ubestridelig fingeravtrykk eller en signatur undertegnet i fylla, som gjorde opp sjømannens og agentens mellomværende til partenes fulle tilfredshet, som Ned hadde uttrykt det. Men det eneste sjømannen fikk var visheten om at han levde, hvis han hadde vett og forstand til det. Jeg for min del slapp billig. Jeg ble drukket under bordet, det var alt. I fylla skrev jeg under på et papir og ble kvitt 3 måneders lønn, og det ble selvsagt tatt betaling for rommen jeg hadde drukket. Men det kunne ha gått mye verre. Det var de som ble båret ombord, halvdøde av hugg og slag. Det var også de som visste allerede når de kom ombord, forgjellet til oppover ørene til krimpen, at de ikke kom til å få ut en eneste skilling når de 1 eller 2 senere skulle mønstre av. Og det fantes kontraktsbundne som hadde skrevet under på 5 års egen trelldom på plantasjene før de ville få sin frihet igjen. Hvis de da i det hele tatt kunne stå oppreist når så langt kom. Å tenke seg til, på land finnes det andre som skriver side opp og side ned
der de på ramme alvor spør hvordan det har seg at piratfaget stadig får nye og velvillige lærlinger. Å kunne skrive er, sann mine ord, ikke noe botemiddel mot dumhet. Hvilket, når alt kommer til alt, også bevises av at jeg selv skrev under den kontrakten Ned må ha stukket opp under nesen på meg, da rommen hadde gjort sitt. Jeg ble vekket til livet av en bøtte sjøvann og et realt spark i ræva fra første styrmannens fot. Hodet mitt verket. Jeg kaldsvettet over hele kroppen. Hendene mine skalv, og jeg så gnister danse for øynene, bare jeg snudde litt på hodet. Kort sagt, og merkeligere enn det er det ikke, jeg hadde fått mine første tømmermenn. Og hadde noen spurt meg, ville jeg heller dø enn leve akkurat da. For siste og eneste gang i mitt liv, om jeg husker rett. Jeg ble skubbet opp en leider, ut på dekk, inn gjennom en dør, akter på skipet, skjønt jeg knapt nok visste hva som var fremme og bak. Og plutselig sto jeg ansikt til ansikt med skipets gud. «Sir», sa første styrmann respektfullt. «Dette er John Silver», dekksgutten som kom ombord sammen med Ned i går kveld. Kapteinen gransket meg fra topp til tå, som om jeg var en hest på auksjon. «Jeg har en kontrakt her», sa han. «Der John Silver binder seg til å seile som ubefaren sjømann fra Glasgow til Chesapeake og tilbake, for en hyre på 22 skilling per måned. Den er underskrevet av deg selv i vitners nærvær. Er vi enige?» Jeg tror at jeg nikket. «Godt.» Kapteinen reiste seg, kom rundt bordet og så på meg, som om han ville skremme meg fra sans og samling. «Silver, jeg har forstått det slik at du aldri har satt din fot ombord på et fartøy før. Derfor vil jeg bare si deg en ting. Ombord på et fartøy finnes det hverken rettferdighet eller urettferdighet, slik man sier det finnes i land. På et fartøy finnes det kun to ting, plikt og mytteri. Alt du beordres til å gjøre er plikt. Alt du vegrer deg for eller unnlater å gjøre er mytteri. Og mytteri straffes med døden. Vær så vennlig å merke deg det.» «Ja, sir», snøvlet jeg som i dvale, uten å vite hva jeg hadde sagt eller gjort. Slik gikk det til da John Silver innledet sin strålende karriere som sjømann. Jeg hadde gått til sjøs for å få frie hender, med skinnhansker at på til, og fant meg selv bundet på hender og føtter. Uten videre ble jeg satt i tjeneste i en verden som var meg fullstendig ubegripelig. Jeg var lamslått og rådvill. Jeg lystret ordre etter ordre i en aldri avtagende strøm. Jeg sa aldri min mening, for jeg hadde i hvert fall lært at ærlighet ikke varer særlig lenge. Åpnet jeg munnen, var det bare for å si det andre ville høre, ikke noe annet. Jeg overbeviste meg selv om at det var den eneste måten å overleve på, helt til jeg, om noensinne, visste bedre. Men verst av alt var det at jeg til å begynne med knapt forsto hva de sa foran masten. Det var jo et slags engelsk, men mange av ordene hadde jeg aldri hørt, og resten var kaudervelsk. Jeg, som tross alt trodde jeg kunne slenge med kjeften og vri og vende på ordene til de andre, visste hverken ut eller inn. Jeg, som til og med kunne snakke latin, jeg ble stående utenfor som en tomsing, med tindrende øyne, men til spott og spe. En dag, husker jeg, sa Morris, en av de erfarne, at Robert Mayer, den nye unge første styrmannen, hadde krøpet ombord gjennom ankerklysse. Jeg, min tosk, tok meg ut i kabelboksen
og kom tilbake og spurte Morris hvordan i all verden noen kunne krype inn der, om han ikke var råtte da. Morris og hele frivakten lo så tårene trillet. Og munterheten, som det ellers sannelig var knapt med ombord, ville ingen ende ta, takket være meg, når jeg i Chesapeake fikk høre at tømmermannen Cuthbert hadde svelget ankret. Riktig nok, sa jeg, hadde Cuthbert en usett vanlig stor kjeft, men så vidt jeg visste var ikke engang den stor nok til å sluke dregen. Og på den måten fortsatte det. Men jeg lærte meg ordene sakte, men sikkert. For det oppdaget jeg snart, at mens vi arbeidet ombord, fantes det et språk, klart og korthugd. Og når jeg var sammen med sjøulkene på frivakten, et annet som bestod av sanger, skrøner og løst prat. Jeg ble akseptert og til og med likt, for etter bare ett års tid kunne jeg juge sammen en sjømannshistorie og stemme i med en shanty, like bra som alle andre. Ja, kanskje til og med bedre. Ingen, og det var vedtatt foran massen, brydde seg om hva som var sannhet eller løgn. En god historie er alt som skulle til, og derfor var det kanskje ikke så rart at jeg ble respektert. Og kanskje var det også på grunn av den, respekten altså, at jeg holdt ut og adlød ordrene fra akterdekket. Jeg druknet i hvert fall aldri mine sorger i rom for å glemme at jeg var sjømann og ikke menneske, hverken levende eller død. Og lenge, så lenge jeg ikke visste bedre, gjenlød kaptein Wilkinsons trussel i mitt formørkede indre, at lydighet var en måte å redde skinnet på, den eneste og beste. I 10 år seilte jeg under kaptein Wilkinson. Han var en tyrann, uten tvil en av de verste, men seile et skip, det kunne han. Hele den tiden jeg var ombord, så jeg aldri at han tok en eneste beslutning som ikke viste godt sjømannskap. Da han til slutt mistet Lady Mary, var det hverken hans eller hennes skyld, selv om han fikk mye annet på samvittigheten, hvis han da hadde noen. Gudene skal vite, om de gidder å høre på, at det eneste kaptein Wilkinson kunne her i verden, det var å være en god sjømann. Etter hvert vant jeg en plass, ikke i kaptein Wilkinsons hjerte, for noe slikt hadde han ikke fått utdelt. Men i hans forestillingsverden, som var skibet, og ingenting utover det. For kaptein Wilkinson kom jeg altså til å bli en selvfølgelig del av utrustningen, som han hadde vendt seg til å ha for hånden. Til slutt var jeg den eneste igjen av den opprinnelige besetningen som med eller mot sin vilje hadde mønstret på i Glasgow 10 år tidligere. Til og med offiserene rømte og tok hyre hos andre når vi kom til havn. Kaptein Wilkinson drev mennene sine hardere enn noen andre. Hardere, men uten antydning til favorisering. Alle ble behandlet like dårlig. Jeg har sett værbitte sjøfolk synke sammen av ren utmattelse i samme øyeblikk som Lady Marys ankerkjetting rullet ut gjennom klysset. At de tok beina på nakken, i den grad de fortsatt greide å gå, ved første og beste anledning, syntes ikke å bekymre kaptein Wilkinson det minste, så sånn skipet lå trygt på bestemmelsesstedet. Han brydde seg ikke engang om å berge lasten. Det fikk rederne og agentene passe på. Jeg er sikker på at han avskydde og måtte sette sin fot i land i det hele tatt. Han behøvde i hvert fall ikke tenke på kapteins regel om at fortrolighet med mannskapet skaper forakt. Det var som om han hadde tatt farvel med det menneskelige den dagen han dro til sjøs. Og under hans kommando ble jeg, John Silver, i 10 år. Jeg ble fullbevaren sjømann, AB Master Mariner, utnevnt til båtsmann og det hele. Jeg gikk på skole i gamle Nix Akademi, og ble fullt utlært i sjøulkenes 7 vitenskaper, banning, drikking, stjerning, horing,
slåssing, ljuging og baktaling. Jeg ble sterk som en okse og kunne til slutt utføre hvert eneste gjøremål ombord. Jeg ble klokere på menneskene og overlevde helvete. Men 10 år? Ikke for det. Det fantes jo ikke så mye å velge i for en på min alder. En gang sjømann, alltid sjømann. Til man døde, det var regelen. I land var det ingen som ville ha noe med slike som oss å gjøre, umerkede hender eller ikke. Sjauer eller fyllefant, det var fremtiden på land. Å stikke fra skibene de jobbet på, tilbringe noen glade ar på kroen og på bordellet før de mønstret på igjen, i håp om bedre behandling og hyre, det holdt for de fleste sjøfolk. Men jeg ble værende hos kapten Wilkinson og viste både ham og alle andre at jeg ikke var av det slaget som ynket seg for bagateller. Jeg ville bli menneske før jeg kunne bli høy på pæra. «Silver», sa kapten Wilkinson en dag til meg på en måte som kunne ligne fortrolighet. «En slik som deg burde det gå an å forsikre.» «Forsikre, sør?» «Ja, visst.» «Forstår du, ikke noe forsikringsselskap, det vil si Royal Exchange eller London, vil forsikre mennesker. Lasten og fartøy, ja, men ikke mannskapet.» «Men hva ville et fartøy vært uten mannskap?» «Master og rær kan forsikres.» Men ikke sjømennene som klatrer i dem som en ape for å reve og brase. Er det rett og riktig? Nei, sør, svarte jeg, fordi det var det jeg skulle svare. Men slik står sakene, fortsatte han. Det er ingen forskjell på deg, Silver, og Storåen der oppe. Jeg kan ikke unnvære noen av dere. Jeg nikket og prøvde å skjule min sinnsbevegelse. Opprøret, som til sist etter 10 års lydighet sprengte seg frem i brystet mitt som løpske hester. Med et visste jeg at dette var mitt siste tokt med Lady Mary. Kaptein Wilkinson hadde som ingen andre gjort meg til en erfaren sjømann, men å gjøre meg til storrå var noe helt annet. Kaptein Wilkinson la naturligvis ikke merke til hva som bygde seg opp i mitt indre. Et stykke rundrå har ingen følelser. Det jamrer seg og knaker når det er fart presset. Det er alt, og det ordner seg. Akkurat som en sjømann. Men jeg holdt kjeft. Og fra min munn burde det kommet glede. Glede over opprøret som gjorde meg til menneske, jevnbyrdig med hvem som helst. Kaptein Wilkinson trengte meg og sin storrå, men jeg for min del trengte ikke ham. «Selskapene burde i det minste forsikre mot dødsfall», sa kaptein Wilkinson uten å se på meg. «Rederne burde kunne få ut erstatning, det mener nå jeg.» «Sør», sa jeg, «hvis de tillater.» Kaptein Wilkinson rykket til og så overrasket på meg. «Hva er det?» spurte han. «Er ikke risikoene for store? Sjøfolk dør som fluer, det er velkjent. De deserterer i første og beste havn. Jeg vil tro at ingen reder ville ha råd til å betale premiene.» «Du har helt rett, det er akkurat det de sier.» «Men hva kan jeg gjøre med det? Sjømenn forgår jo.» Han tidde et øyeblikk og så deretter på meg for første gang, tror jeg, som om jeg var noe annet enn blokk eller en talje. «Og hvem har fortalt deg at det er slik det forholder seg?» «Ingen. Det var noe jeg kom på selv.» «Ja, så.» Han sendte meg et blikk som var ment skulle fylle meg med redsel, men jeg gjengjelte det uten dikkedarer. «Her ombord tenker ingen selv, Silver», sa han. «Lady Mary har bare en kaptein,
Og det er jeg. Eller hva, Silver? Ja, sir, svarte jeg så respektfullt som jeg kunne. Du kan gå tilbake til pliktene dine. Ja, visst, tenkte jeg. Ja, visst, til vi kommer til havnen. Neste morgen, i stille klart vær, fikk vi Irlands røde sandstein i sikte. På babord side hevet Kepler seg, på styrbord fastnet rock. Dagen var usedvanlig stille. Himmelen var bestrødd med lette bobbelstotter som ikke kunne gjøre noen sjøfarere urett. Sikten var så klar at utkikken kunne se de fire hodene, Towhead, Galleyhead, Sevenhead og Oldhead, på samme tid. Frivakten sto lengtende og fulltallig og hang over babords reling. Jeg vet at det irriterte kapten Wilkinson å se uvirksomme sjøfolk, til og med på frivakten, men ikke engang han hadde kunnet kalle alle mann på dekk for å sette seil og brase rær i de spake vindene som knapt nok laget en krusning på havet. Selv sto jeg på akterdekket i le for kapteinen, slik reglen var. Og jeg var like lett om hjertet som den gangen da jeg lette etter en rettskaffen kaptein og et godt fartøy som kunne gjøre meg fri som fuglen. Men alt var annerledes nå. Jeg visste hva jeg snakket om da jeg en sjelden gang åpnet munnen. Jeg sto ikke lenger og ramset opp bud, uansett hvilket av dem det måtte være, til hvem som helst. Jeg skrøt ikke av at jeg kunne lese latin. Jeg gikk ikke omkring og spurte etter rettferdige kapteiner, som det ikke gikk an å skaffe til vei uansett. Jeg sa ikke lenger min hjertens mening, for det ble bare brukt til å skade meg. Men jeg hadde lært meg at det alltid fantes ord som hver og en især ønsket å høre, selv den enkleste sjømann, og at jeg evnet å oppfylle ønskene deres. Ingen ble særlig klok på meg, mens jeg tilsynelatende stadig ble klokere på andre. Og på samme tid, slik er det innrettet her i verden, ble jeg likt og ansett for å være en god kamerat. Jeg hadde til og med penger, sparsom og klok som jeg var når det gjaldt den slags. Jeg hadde fortsatt gamlingens smuglerarv i bukselinningen, og i tillegg 3 års lønn, og en smule overskudd fra litt handel av det slaget som enhver sjømann hadde rett til. Jeg var god for 60 pund, alt sammen innsydd i klærne mine. Hvem hadde kunnet tro det? I hvert fall ingen av mine skipskamerater, den saken var klar. Nærmest åndsfraværende la jeg merke til at første styrmannen kom løpende opp til kapten Wilkinson og pekte ivrig akterover. Jeg snudde meg, for akkurat som alle de andre hadde jeg bare hatt øye for klippene og de grønne innbydende høydene forut. Det synet som nå møtte meg, glemmer jeg aldri. Hurtig og umerkelig hadde himmelen svartnet til bek og tjære, som kastet blekksprut armer ut i den klare blå luften, som ennå i noen øyeblikk omga Lady Mary. Horisonten var forvandlet til et skummende raseri av brytende bølger, som kom stormende mot oss som et jordskred. Ingen ombord, det er jeg sikker på. Ikke engang de gamle barkete salte sjøulkene, som hadde levd hele sine liv på havet, hadde noen gang sett noe lignende. Jeg så redsel og skrekk i mange ansikter da de snudde seg kollektivt mot kapten Wilkinson. Alle visste hva som var i vente. En kamp på liv og død, med seil og tauverk. Men ordren om å gå til værs kom ikke. Kapten Wilkinson kastet et siste blikk akterover og snudde seg mot mannskapet. Men, sa han med sin selvvanlige piskesmellstemme,
Om noen minutter vil den verste storm dere noensinne har opplevd være over oss. Hvis dere gjør som jeg sier, kommer vi kanskje til å berge skipet. Hvis dere ikke lystrer ordre, blir dere skutt på stedet for mytteri. Har jeg gjort meg forstått? Ingen svarte, unntatt jeg, som for første gang hevet den stemmen som siden skulle bli beryktet, fordi den ropte slikt ingen annen hadde fantasi og kaldblodighet nok til å bringe til torgs. «Et hurra for Wilkinson!» ropte jeg. Og mennene ropte hurra, først viljeløse, men siden under min ledelse, høylytt, taktfast og kraftfullt for kapten Wilkinson, det siste menneske på jorden som fortjente et leve. Et øyeblikk holdt kapteinen på å miste fatningen. Han tok et skritt bakover, som om noen hadde gitt ham et slag med knyttneven. I neste sekund var han igjen seg selv, og skrek av sine lungers fulle kraft. «Stille!» Det ble naturligvis stille, som i graven, ettersom det var der vi sto med det ene beinet. «Vi har ikke tid til å bråke», fortsatte han. «Dere lurer på hvorfor dere ikke skal til værs. Av en eneste grunn. Vinden bak oss kommer til å spjære seilene våre før dere har rukket å knytte halvparten av revknutene, og en god del av dere vil blåse til havs når seilene fylles. Altså», han så over skulderen sin en siste gang, «skal babordsvakten gå til pumpene. Styrbordsvakten lar alle seil fly og slår ifra alle skjøter som går. Samtlige rormenn tar tørnen sammen, fastsurret selvfølgelig. Når alle seilene flyr, rigger halve styrbordsvakten til livliner. Den andre halvparten klargjør stormseil, og så får vi se om det finnes noen master igjen å henge dem opp i når slaget så langt kommer. Jeg trenger ikke legge til at det må gå fort som faen. Så mye kan til og med dere regne ut.» Styrmannen skrek ut ordrene sine så spytt og sikkel sprutet. Seilene braket og smalt når skjøtene slo ifra. Jeg, som var skipets båtsmann, alltid klar og parat til å ta et tak uten å tilhøre en bestemt vakt, hadde tid til å snu og stirre akterover. «Dette», sa jeg til meg selv med forferdelse, «var ikke bare en white squall, en hard kastevind fra klar himmel. Dette var en rasende storm, fra seg av sinne, som kom til å gjøre alt for å ta knekken på oss og på meg.» Det skjønte jeg, da blikket mitt falt på Bowles, den eldste av de fullbefarne sjøfolkene ombord, og hvis hukommelse var blitt alles målestokk når det kom til stormer og bølger. Jeg så ham falle på kne og be. Han som aldri hele sitt liv hadde bedt en bønn. Han som alltid hadde sverget på at hans eneste credo var kompasset. Han som hadde lært oss alle at den beste måten å få et fartøy til å forlise på, var å kaste bort tid på å be om hjelp fra den himmelske faderen. Og nå ba han. Samtidig forlot kaptein Wilkinson styrbord side og gikk med rolige, stødige skritt frem til meg. «Silver», sa han med isnende stemme, «hvorfor stemte du i med et leve? Hvorfor ropte mennene hurra?» «Jeg vet ikke, sør», sa jeg, «men kanskje det var nødvendig å helle litt mot og håp inn i dem.» «Mot og håp? Er det ikke nok at jeg truet dem på livet? De får ha meg unnskyld, sør, men ikke når de tror de skal dø uansett.» Kaptein Wilkinson så meg rakt inn i øynene. «Så du er sikker på at det ikke var meg de ropte hurra for?» «Ja, sør, det er jeg sikker på. Se selv.» Jeg pekte på Bowles, som fremdeles lå på kne og ba. «Det sies», forklarte jeg, «at når en sjømann ber,
så er alt håp ute. Kapten Wilkinson så på Bowles, som om han var en tulling uten like. Og Silver, du selv da, hvorfor ber ikke du? Hvem skulle jeg be til, spurte jeg. Til dem? Og da brast kapten Wilkinson ut i en kort latter, som lød som bjeffene fra løvspikket. Den første latteren jeg noen gang hadde hørt fra hans kant. Silver, sa han da latteren var over, like brått som lyden fra en avfyrt kanon. Du burde kunne forsikres, slik jeg sa. Din likemann finnes ikke. Etterpå snudde han seg mot dekk og skrek. Bowles, jeg håper for din skyld at det er meg du ber til, og ingen annen. Bowles rykket til og så opp med skremt ansikt. Ai, ai, sør, sa han. Ai, ai. Silver, sa kapten Wilkinson til meg. Jeg tror du kanskje må hjelpe meg med roret når det tettner til. Jeg tror faen ta meg at ingen av de andre bryr seg om hvorvidt Lady Mary flyter eller synker. Mer ble ikke sagt før stormen var over oss og rev de allerede flagrende seilene i filler som om de var broderte lommetørkler. Formasten fulgte etter med et brak som ingen kunne høre i den hylende larmen fra stormen. På dekk stanset all virksomhet opp. Mannskapet sank i kne, ikke for Gud, men for vinden. Alles blikk var naglet fast til stormasten hvis topp allerede var bøyd forover som en vidjekvist, og hvis fot vibrerte som strengen på en lutt. Dette er skipets livsnerve, tenkte vi med gru. Kapten Wilkinson styrtet rundt som en furie blant de knelende og liggende sjømennene. Hvordan han kom til å oppføre seg når han ikke lenger kunne true med dødsstraff, og uvant som han var med å lokke med livet, visste jeg ikke. Men midt i det piskende regnet, midt i buldret, drønnet og hylet fra vinden som gjorde oss tunghørte, på dekket som svingte som en pendel og krenget til relingen, midt i skummet og saltet som føk litt snø og hagel, midt i alt dette sparket og slo kapten Wilkinson, skrek og forbannet, og klarte å jage halve babordsvakten ned under dekk til pumpene, og den andre halvparten krypende, kravlende, bannende, til å rigge til livliner og strekke opp vantet der det var mulig. Og se kapten Wilkinson fly frem og tilbake som en vanvittig for å berge skipet sitt, fikk den knugende følelsen som hadde holdt meg i et jerngrep til å slippe taket. Hvis han kunne spotte døden rett opp i ansiktet og håne den for en ansamling gamle plankers skyld, så var vel jeg en skamplett på denne jord hvis jeg ikke kunne gjøre det samme for å redde mitt eget skinn. Jeg, som bare for noen øyeblikk siden hadde innbilt meg at det var på tide å begynne å leve så snart jeg kom meg i land. Fra da av var jeg overalt på fartøyet for å ta et tak og oppmuntre folk. Min vilje til å overleve ble til et raseri og en vrede så glødende at til og med kapten Wilkinson tok noen skritt tilbake når han kom i veien for meg. Den gråsvarte sjøen brøt nå uavbrutt inn over dekk, og tunge bølger tordnet mot skipssidene som bresider fra et linjeskip. Land hadde forsvunnet og var ute av sikte i regnet som pisket mot ansiktet som blyhagel. Og det var ikke lenge før det som måtte hende, hente. Mens skipet var på vei ned i en bølgedal som syntes å ende i et avgrunnshull, sluttet roret å ta, og Lady Mary ble kastet på tvers og rundt. Vi krenget og krenget, snart mer enn et fartøy kunne tåle. Og gjennom mørket, drønnet, skrallet og hylet, kunne vi høre det første hule buldret fra ballastbarrene som begynte å forskyve seg mot le. Bowles, den elendige dommedagspredikanten, skrek at alt var over og falt igjen ned på sine bare knær med foldede hender. Jeg var allerede på vei til stormasten og klatret som en ape på lovverts reling. Da jeg så kapten Wilkinson gjøre det samme i le
med en øks hevet til hugg. Og jeg så at han ga seg til å stanse og gi Bowles et slag med øksen, så han forsvant over bord med foldede hender og det hele. Det var, tror jeg, ikke mer enn rett og riktig. Og jeg så på de andre at de mente det samme. Det kan ikke være rett at de som har gitt opp skal dra med seg de som kjemper for livet ned i tomheten. Særlig ikke i Guds navn. Kaptein Wilkinson og jeg nådde frem til stormasten samtidig og lot de skarpslipte øksebladene hvine som lyn. «Fortere!» skrek kaptein Wilkinson midt i det hele. «Skipet må reddes!» Ikke en gang da tenkte han på sitt eget skinn, eller på mitt. Vi hadde åpnet et gapende sår nesten halvveis inn i stormastens trekjøtt, da jeg så en sprekk langsomt åpne seg oppover. «Nå!» skrek kaptein Wilkinson. «Et hugg til, og så er det gjort!» Jeg løftet øksen, klemte til, og kastet meg deretter bakover slik at jeg falt hodestups ned i Lesbygatt med sjøvann til ørene. Denne gangen hørte jeg braket da stormasten ble splintret, og jeg kjente hvordan Lady Mary uendelig langsomt begynte å reise seg igjen. Men vi var fortsatt fanget av riggen, og masten som hang utover siden ble et farlig drivanker som når som helst kunne slå skipet i stykker. «Kutt, vante!» hørte jeg kaptein Wilkinson brøle som en tåkelur, og ropet gikk fra munn til munnen, for ingen stemme bar lenger enn en favn, hverken med eller mot vinden. Det var som et håp ble født, for riggen forsvant over bord før jeg hadde rukket å finne igjen øksen min. Rormennene søret til roret for ikke å bli slengt bortover dekken og rattet løp løpsk i overhalingene, fikk Lady Mary tilbake på den eneste kursen vi kunne følge. Vi var full av vann og uten skikkelig styring, men vi fløt så lenge det varte. «Logg ut! Loddhiver i stavnen og avløsning ved pumpene!» beordret kaptein Wilkinson, som igjen sto på plass på akterdekkets styrbordside. Akkurat da fikk jeg for meg, og flere tenkte nok som jeg, at han var mer enn et menneske, og at han til evig tid kom til å stå på Lady Marys akterdekk som den kristtorn han så ut som han var smidd av. Tømmermannen dukket opp og meddelte at vannet hadde steget til lastedekket, og at ballasten måtte ha slått hull under vannlinjen. Kaptein Wilkinson ba han beordre flere mann til pumpene og hyppigere avløsning. På det tidspunkt hadde jeg fått samlet meg, og jeg kunne igjen gjøre nytte for meg. Jeg gikk frem til skifertavlen og tok et stykke kritt som var halvt oppløst, men som hadde holdt seg på plass takket være sitt eget kitt. Jeg klatret ned i lasterommet, der jeg famlet frem i mørket med vannet skvulpende rundt midjen. Over meg hørte jeg at mennene prøvde å synge seg til mot og håp med det lød som stakkåndede kråkeskrik, som ingen kunne la seg lure av. Jeg nådde leideren som ledet opp til pumperommet. Jeg kjente etter hvor treet ennå var tørt, tok krittet og tegnet en tykk, hvit strek. Etterpå klatret jeg opp, åpnet luken og sto foran 10 halvnakne menn. Svette, rød i kroppen av anstrengelse, og med dødsskrekken lurende i blanke, tomme blikk. De stirret på meg, som om jeg var Karon selv. Og noe var det vel i det, selv om jeg hadde andre hensikter. Men jeg så også noe annet. En ny respekt, tror jeg, som må ha oppstått på grunn av den måten jeg trakterte øksen på ved stormasten. «Kamerater», begynte jeg, «denne skuten har ikke lenge igjen. Hun kommer til å synke.
Men spør dere meg, finnes det ingen grunn til at også vi skal stryke flagg? Kapten Wilkinson er gal, ropte Winterbourne opp i ansiktet mitt. Vi kommer til å dø ved pumpene bare fordi vi skal redde dette gamle skroget. Ikke hvis han trenger dere for å redde det samme skroget, skrek jeg tilbake. Jeg tror jeg vet hva han tenker på. Han vil prøve å komme seg rundt Oldhead og Kinsale og ankre opp bak odden til den forbannede vinden er stillnet, og vi kan buksere inn til Kinsale. Hva skjer hvis det ikke går? Spurte Winterbourne. Det samme som hvis dere slutter å pumpe. Vi synker på flekken, hverken mer eller mindre. Hør etter, godt folk. Jeg har ikke tenkt å stryke flagg. Den saken er klar. Og jeg er en mann som holder ord. Det vet dere. Hvis dere pumper for livet, som om deres siste time er kommet, og det er den også, hvis dere ikke gjør som jeg sier, så skal jeg gjøre mitt. Og hva er det? Spurte Winterbourne litt mindre stri nå. Hvis vi ikke kommer oss rundt Oldhead, lover jeg å sette skuten på grunn på en strand der dere kan gå tørrskodd i land. Det vil si, hvis dere hadde hatt sko. Hva vil Wilkinson si til det da? Det var Bawthorp, en av de engelske matrosene, som til forskjell fra oss andre, valisere, irer og skotter, hadde lett for å lystre. Hvis han går over streken, sa jeg, og tenkte på krittstreken min, så blir det jeg som bestemmer. Det ble mumlet, men det var mange nok som trodde meg, fordi de forsto at jeg ennå ikke helt hadde lært meg å lystre. Og glem ikke en ting. Hvis skuta går på grunn, så er vi i vår fulle rett til å ta for oss av lasten. Vi blir frie menn og per kasse. Hva sier dere til det, hva? Jeg er med, sa Winterbourne, som foruten å være stridslysten og påståelig, også var grådigheten selv. Jeg også. Flere stemmer kunne høres, og til slutt også den lydige Bawthorps. Jeg åpnet luken. Men, sa jeg, der nede på leideren, hvor treverket ennå er tørt, ser dere en strek. Hvis vannet overstiger streken, venter død og flaggstrykning. Er det klart? Samtlige nikket. Dummere enn det var det ikke. De visste ikke hvorfor det var bra å leve, og som sjømenn hadde de ikke rare liv å se frem til, men slåss for det. Det kunne de, om de bare fikk en smule oppmuntring fra en slik en som meg. For å vise at jeg mente alvor, kastet jeg meg over den ene pumpen og begynte å pumpe så fort at Vestløkurven, yngst og minst, fikk problemer med å følge opp. Jeg tror vi andre løftet ham fra dørken, men til slutt falt han inn i takten og bidro med de usynlige musklene han tross alt må ha hatt i kroppen, siden han holdt seg på beina. Taljeherry, et navn han hadde fått fordi han på grunn av sitt enorme kroppsvolum var dobbelt så sterk som hans andre, stemte i en shanty som øket takten til det dobbelte. Det var en fryd å se på. Og tenk at for at slike menn skulle jobbe, hevdet man at det var nødvendig med kapteiner og piskeslag. Etter et halvt timeglass, før den siste rest av krefter hadde forlatt oss, med unntak av Wesley Curran, som allerede var så godt som halvdød, sa jeg stopp. Neste lag på. De fire som jeg pumpet sammen med, kastet jeg gispene på dørken. Jeg hentet et anker med vann og delte ut. Etterpå klatret jeg ned leideren, urolig og engstelig. Jeg var tross alt bare et menneske. Og så på streken. Jeg sto en god stund før jeg ble sikker på vannet, som skvulpet frem og tilbake i takt med Lady Marys rulling. Men sikker ble jeg. Vannet sank. Jeg tok leideren opp i tre sprang. «Hei, folkens!» skrek jeg. «En tomme ned!
Mann med jån, for faen steike med, finne seg andre aks å slå enn oss. Det ble en fryktelig masse hurrarop. Jeg så meg omkring. Nå ville de alle runde Old Head. Ingen delte meninger om den saken. Hvis dere fortsetter slik, sa jeg, så kommer tømmermannen snart til å kunne tette lekkasjene. Men, la jeg til, det går langsommere hvis dere svetter like mye som køven her. Bare det vil føre til en ekstra halvtomme pumpe for hvert lag. De andre lo, men ikke køven, som flirte brett til meg. Takknemlig, tror jeg. Som om jeg hadde gjort ham en tjeneste. Jeg som utelukkende tenkte på å berge mitt eget skinn. Da jeg kom ut på dekk, hadde jeg nesten glemt hvor ille det sto til der. Bølgene var et brytende, rykende, drønnende, piskende kaos som hevet seg høyt over dekkshøyden. Over bølgetoppene skimtet jeg en klippete odde med skumsprøytende brenninger som klatret oppover brattene like til toppen, der de et øyeblikk klamret seg fast, før de mistet taket og raste tilbake. «Kaptein», sa jeg, da jeg kom opp på akterdekket der kaptein Wilkinson sto, slik jeg hadde forlatt ham. «Vi kommer ikke til å synke. Mennene pumper for livet.» «Min gode Silver», svarte han med en hul røst, som skremte meg mer enn truslene og forbannelsen hans. «Du er virkelig noe for deg selv. Jeg skulle gjerne gjort deg til første styrmann, hvis du bare hadde hatt litt peiling på navigasjon. Se på det avskummet der. At slike menn i det hele tatt skal få lov til å seile på et skip, går over min forstand.» Jeg fulgte blikket hans og oppdaget første styrmann, Hardwood, som klamret seg fast ved relingen, tilgriset av sitt eget oppkast og vettskremt, uten å gjøre nytte for seg. «Han er redd, sør», sa jeg. «Tror du ikke jeg kan se det? Redd, ja, for seg selv. Hva gagner det, Lady Mary? Kan du svare meg på det?» Det kunne jeg ikke. Og ikke ville jeg det heller, for når alt kom til alt, ga jeg blanke faen i Lady Mary med utstyr og mannskap, like fra kjølsvinet opp til mastetoppen, som ikke lenger var der. «De pumper for livet, sa du», fortsatte kaptein Wilkinson etter en stund. «Vel og bra, så gjør de da noe. Men det duger nok ikke. Vi kommer oss ikke rundt Old Head. Om en halvtime får bøndene ny forsyning med ved til vinterillen, og jeg kommer til å miste skipet. Og etterpå mitt gode navn og rykte.» «Sør», sa jeg. «Hva vil du?» svarte han med trykk på «du», som om han aldri hadde sett meg før. «Det finnes kanskje en utvei. Silver, hvis du ikke har visst det, så finnes det bare en vei til helvete for en kaptein, og det er å overleve sitt forliste skip. Jeg mener faktisk at fartøyet kan berges, sør.» «Hvordan da?» spurte kaptein Wilkinson hissig. «Skulle kanskje du, Silver, en enkel sjømann, ha sett en mulighet som ikke jeg skulle ha overveiet?» «Det tror jeg ikke, sør, slett ikke. Men hvis jeg ikke husker feil, så finnes det en sandstrand inne i bukten, Liz Patrick Lower. Vi kan seile henne på land der.» «Jaså, så det skulle vi», sa kaptein Wilkinson spydig. «Og du tror kanskje at Lady Mary skulle seile ut igjen etter det?» «Nei, sør», sa jeg. «Men kanskje de og jeg, og noen av mannskapet også. Og vi kunne redde en del rær og noe av lasten.» «Saltvannstrukket tobakk», sa kaptein Wilkinson. «Hvem tror du vil kjøpe det, Silver?» «Hvem?» «Og mannskapet, sør»,
Og jeg selv? Kaptein Wilkinson svarte ikke i det hele tatt. Det interesserte ham midt i ræva. Jeg så mot rorgjengen. Hvis Lady Mary skulle ende sine dager på Lispatrick Lower, måtte roret legges om nå, før det var for sent. Hvorfor hentet jeg ikke bare en øks og kløvde kaptein Wilkinson fra topp til tå, som den veien han med fullt overlegg ville gjøre Lady Mary om til? Hvorfor gjorde jeg ikke som kaptein Barlow hadde sagt? Men nei, jeg løftet ikke en finger. Da jeg til slutt fikk hastverk, hadde vi kurs rett mot klippene i West Holoven Bay. Jeg styrtet ned til pumpene og sa, som sant var, at kaptein Wilkinson dreit i både deres og mitt liv, at de kunne slutte å pumpe og spare kreftene til de måtte prøve å komme seg i land, at Wilkinson planla å styre Lady Mary rett mot klippene, offre henne til Neptun, som en slags jævla bot for skammen ved å miste skipet sitt. «Hva er det jeg sa?» skrek Winterbourne truende. «Fyren er gal. Splitterpine gal. Og så stolte vi på deg, John. På ditt ord, faen ta det. Her skal du se hva jeg mener om ditt ord.» Han la en diger spyttklyse foran føttene mine. «Du kan mene hva faen du vil, Winterbourne, og spytte og frese så mye du orker», sa jeg rolig. «Jeg har i alle fall tenkt å gå på dekk. Nå med det samme. Ta over roret.» Og hvis nødvendig, kaste Wilkinson over bord. Tross alt finnes det kanskje en strand vi kan styre mot. «Jeg kan gjerne kaste ham», sa Talje Harry og knyttet nevene. «Om det så skal være det siste jeg gjør her i livet.» «Jeg også», sa Vesle Kørven, uten at noen så mye som blunket. «Det er mytteri», sa jeg. «Bare så dere vet det. Men vi har ikke tid til hverken runde Robin eller å sverge eder. Jeg tar ansvaret.» Vi skyndte oss altså opp og fortalte de andre hva vi hadde bestemt, hvorpå vi entret akterdekket med meg i teten. Jeg gikk frem til kaptein Wilkinson. «Kaptein», sa jeg, «jeg overtar Lady Mary. Hvis det finnes den minste sjanse for at hun kan seile rundt klippene og inn på sandgrunn, så tenker jeg å ta den.» Først svarte ikke kaptein Wilkinson, som om han ikke hadde forstått hva jeg sa. Jeg snudde ryggen til ham og gikk mot rorgjengen, men jeg var ikke kommet langt før jeg hørte et rasende vræl, og etterpå Winterbourne av alle som skrek en advarsel. Den kom for sent, for før jeg visste ordet av det, fikk jeg et voldsomt slag over skulderen, som godt hjulpet av krenging, sendte meg snublende over dekk, til jeg havnet mot relingen. Etterpå kjente jeg hender som slet tak i klærne mine, og i neste øyeblikk befant jeg meg i fritt fall mot de skummende, brytende bølgene. At jeg overlevde, forstår alle, siden jeg nå skriver om det som hendte. Men da jeg falt, regnet jeg i hvert fall med at nå var jeg død. En ubehagelig følelse for den som mener at det ikke finnes noe liv etter døden. Men jeg kunne holde meg flytende og svømme. Det kunne alltid komme godt med, hadde en gammel indianer fortalt meg i Norfolk, da jeg ville laste tømmer. De andre hadde ledd og ristet på hodet da de så meg sluke vann, hoste som en brystsyk og spytte saltvann. At en sjømann skulle kunne svømme, vekket munterhet. Men nå, når Lady Mary bare lå noen kabellengder fra klippene på Old Head og Kinsale, lo de ikke. Da jeg flyttet opp på en bølgetopp, som en halvfull flaske, skimtet jeg Wilkinson, som igjen sto på akterdekket og stirret fremover mot undergangen. Mannskapet, de tapre mytteristene, som jeg hadde tenkt å gjøre felles sak med, sto sammenstimlet og skrekkslagne på dekk, i le av sin kaptein, slik regelen var. Alle stirret i forover,
alle unntatt en. Vesle Kerwin hadde snudd seg og stirret akterover etter meg. Neste gang jeg kom opp på en bølgetopp, så jeg at mennene på dekk falt over ende, som på ordre. Bare kaptein Wilkinson ble stående, som om han var fast grodd i dekk. Deretter hørte jeg brake. Lyden av tre som revnet, brakk, vred seg og ble splintret. Og skrikene fra de dødsredde, som steg og sank i takt med bølgene jeg fløt på. Lady Mary ble vridd rundt og kastet sidelengs mot det neste taggete revet. Og nå, når hun ikke lenger hadde fart, nærmet jeg meg henne ubønnhørlig. Jeg gjorde hva jeg kunne for å komme rundt og inn på siden av henne, men tidevannet var for sterkt, og kreftene mine gikk med til å snappe etter luft i de frådne skummassene. Og det ble min redning, tror jeg. For da jeg nesten ikke orket mer, fikk hendene mine tak i en avbruket bit av relingen, som jeg fikk halt meg opp på, og klamret meg fast til. Jeg snappet etter pusten og holdt meg i ro.